tusen, tusen takk. Og kjære alle sammen, akademiets medlemmer og medlemmer av Industrielt råd, distingverte gjester, godtfolk og kloke forskere, både her i salen og alle som følger oss på nettet. Det altså en så stor ære for meg å få lov til å være en del av det her praktlaget. For en kompetent forsamling, og for en tematikk vi skal bryne oss på de neste timene. Navnet mitt Beate Nossum, som Hans Petter sa, og jeg leder for klimabyrået Footprint. Og det nettopp klima det skal handle om. Eller, det vil si nei. Det skal faktisk ikke primært handle om klima. Vi skal, som Hans Petter var inne på, rett og slett dukke ned i det faktum at vi lever i dilemmaenes tid. Vi sitter med løsninger på mange av utfordringene som til sammen utgjør klima- og naturkrisen. Men det betyr ikke at det enkelt å ta dem i bruk. Snarere tvert om, jo mer omfattende løsningene dess større konflikter rundt dem. Sånn kan det i hvert fall oppleves. Og det de her paradoksene vi skal bruke tid på å belyse i dag. Og vi starter med det som jeg kaller for fem nøkkelforedrag fra noen av Norges aller fremste eksperter innenfor de feltene som kanskje betyr mest for det grønne taktskiftet fram mot 2030 og 2050. Og deretter så skal vi ha en debatt, eller kanskje mer en samtale, der representanter fra styringspartiene Høyre og Arbeiderpartiet, sammen med to meget kloke og dyktige professorer, skal diskutere hvordan vi forvalter den kunnskapen vi faktisk sitter med. Og så har jeg veldig lyst til at vi skal prøve å få tid til å ta noen spørsmål fra salen, og involvere dere mot slutten av debatten. Så her, folkens, er det bare å notere underveis. Og det må jeg heller ikke glemme, Hans Petter Graver vil komme tilbake med noen avsluttende kommentarer og forsøke å oppsummere det hele. Så for å si det sånn, de fleste av oss vanlige folk, vi jakter på overskudd, men dagens første innleder forsker faktisk på underskudd, nærmere sagt underskuddsmodellen, som har sitt utgangspunkt i vitenskapskommunikasjon. Og Kjetil Rommeltvedt, han førsteamanuensis ved Senter for vitenskapsteori ved Universitetet i Bergen. Han leder et nytt program innen bærekraft, og forsker også på styring av store digitale systemer i EU og i Norge. Men altså, nå skal det handle om underskuddsmodellen. Vær så god, Kjetil Rommeltvedt. Takk for invitasjonen. Hei alle sammen. Jeg har ganske mye jeg skal gjennom, så jeg tror jeg bare går rett i gang. Det var Roger Strand som foreslo tema underskuddsmodell, eller the deficit model. Jeg skal forklare snart hva det betyr. Og så jeg at seminaret handler om energiomstilling og grønt skifte, så dette passer godt for meg. Og min forskning, så foredraget mitt heter «Underskuddsmodell i energiomstilling». Begynner med å si litt grann om denne underskuddsmodellen, eller det som på engelsk kalles for «the deficit model». Det er litt vanskelig å si akkurat hva den er. Det finnes ulike artikulasjoner, forklaringer av den. Men en nok så gjengs fremstilling går på at den handler om aksept i samfunnet av ny vitenskap og teknologi, og der det ligger da innebakt en forestilling om at folks aksept avhenger av at de forstår vitenskapen og teknologien som det gjelder. Så aksept i samfunnet, sosial aksept, avhenger av teknologisk og vitenskapelig forståelse. Det er en forståelse som har blitt problematisert helt fra innføringen av atomteknologi via genmodifiserte organismer til fornybar energi og på mange andre felt. Det slo gjennom en kritikk av dette i det som ble nevnt her av Beate i vitenskapskommunikasjon rundt 80-90-tallet.
der man begynte å snakke om at vitenskapen og teknologien må ikke bare kommunisere ut til offentligheten og til borgerne og brukerne, men man må også ta inn over seg i utviklingen av nye prosjekter folks bekymringer, anliggender og interesser, verdier. Det finnes også en mer akademisk analyse av, av denne underskuddsmodellen, formulert av denne personen. Det er min venn og kollega Brian Wynne. Han er britisk. Og det er da en mer kritisk analyse av mening og modernitet. Jeg skal si litt mer om hva det betyr. På godt norsk kan vi si med Hans Skjervheim at underskuddsmodellen bunner i et kategorimistak. Det som skal være et offentlig eller lokalt anliggende defineres ut fra vitenskapelige og teknologiske premisser. Og dermed får du en clash av verdener eller verdier. Og det er dette Brian Wynne og andre har formulert ganske godt og sagt at i kontroverser omkring vitenskap og teknologi, store prosjekter som omfatter flere grupper med store implikasjoner, så er ikke det grunnleggende spørsmålet, det mest grunnleggende spørsmålet, de vitenskapelige fakta eller de tekniske spesifikasjonene, hvorvidt en teknologi tas opp i samfunnet avhenger like mye av institusjonell tillit og relasjoner i samfunnet, maktrelasjoner. Og særlig forholdet mellom eksperter og lekfolk. Og dette har i noen grad blitt også diskutert i styringslitteraturen, både i EU og i Storbritannia, og også i Norge i Forskningsrådet sitt program om, om vitenskap og samfunn, og ansvarlig forskning og utdanning. Så dette er noe som det er en gjenganger. Både i teknologiimplementering og i styringslitteratur, men også i den akademiske analysen av forholdet mellom vitenskap, teknologi og samfunn. Så dette eksempelet har allerede blitt nevnt. Dette er et typisk eksempel på den typen clash av verdier eller verdener som jeg refererer til. Lokalbefolkningen langs kysten av Norge som ikke ønsker vindmøller i sine nærområder, selv om dette skulle være med de beste intensjoner om å avhjelpe eller føre til en energiomstilling og avhjelpe klimakrisen. Jeg skal ikke snakke om det i midlertid. Jeg skal snakke om dette. Skiftet til såkalt smarte strømsystemer, det tror jeg er noe som de fleste her er angått av. Jeg tror de fleste har fått en montør på besøk inn i sikringsskapet som har skiftet ut måleren. Og dette har utløst temmelig sterk motstand i Norge og i andre land. Og vi vet også hva som ligger bak dette skiftet. Vi vet hvorfor vi ønsker å skifte. Vi ønsker et energisystem som i større grad tar inn over seg fornybare energikilder, sol og vind og andre ting. Dette fordrer fordi at energi ikke kan brukes, det er vanskelig å lagre det. Det bør helst brukes i det samme øyeblikket som det produseres. Så det fordrer større fleksibilitet i produksjon, i forbruk og i nettet. Så visjonen her er at strømnettet skal bli smartere og mer fleksibelt, og det skal bli mulig å sende energi dit den skal brukes. Og som sagt, i forhold til vanlige folk, da, altså dette smarte strømnettet er selvfølgelig, det har veldig mange komponenter, men det som kanskje først og fremst har berørt folk er nettopp denne strømmåleren som vi har fått inn i huset. Og ja, den har mange gode egenskaper. For eksempel muliggjør den at jeg kan få solceller på taket, og jeg kan generere min egen strøm. Hvis jeg produserer for mye, så kan jeg selge den tilbake til nettet. Det er veldig fint. Det er noe vi sikkert de fleste har lyst til å ha, eller at vi skal ha som samfunn. Men så er det også sånn at baksiden av dette, deler av baksiden av det, er at den genererer store mengder personsensitiv informasjon, og det har vært et clash med personvernhensyn og andre ting. Ok, så
I energiomstilling så finnes det en versjon av underskuddsmodellen som har blitt kalt av Jolan Strengers resource man, the gendered, technologically minded, information oriented and economically rational consumer of the smart utopia. Hun hevder at dette er det som projiseres ut fra kraftbransjen, fra myndigheter, og dette er forventningen til forbrukere. I noen grad så tror jeg at det er riktig. Så jeg skal forfølge dette i to, en sammenligning mellom Norge og Nederland, og en historie om hva som skjedde i Nederland når smarte strømmålere ble introdusert. Og så skal jeg fortelle dere litt fra noen funn i en empirisk studie som vi gjorde i Bergen fra mellom 2016 og 2019. For det første, jeg vet ikke om noen har hørt om denne saken, men nederlenderne var ganske tidlig ute med å begynne planlegging og utrulling av disse smarte strømsystemene. Og de hadde en plan klar rundt 2005. Men, og den var i stor grad utformet av Finansdepartementet og med teknisk støtte fra standardiseringsmyndighetene i Nederland. Som betydde at de dominerende forståelsesmodellene først og fremst kom ut av økonomi og tekniske spesifikasjoner, særlig standardisering. Disse målene fikk derimot et nokså dårlig rykte ganske kjapt. De ble omdøpt av en kritisk offentlighet til spionmålere, fordi at de spionerte på folk inne i huset. Og denne forestillingen bredte seg, og bekymringen økte blant flere lag i befolkningen i Nederland. Så både sivilsamfunn, NGO-er, personvernaktivister og andre, medier, jurister og politikere dannet en koalisjon som mobiliserte mot disse målene. Og det nådde helt til parlamentet, ble debattert to ganger, og den andre gangen i senatet så ble det stemt ned. Så det betyr at politikerne sa, med bakgrunn i en brei folkelig bevegelse, da, send dette tilbake til tegnebordet. Kom tilbake med noe som er bedre. Og det ble gjort, og det kom et nytt forslag på bordet i 2012 som ble vedtatt. Men da hadde du altså hatt en omtur på 7 år og ganske store utgifter forbundet med det, med å redesigne strømsystemet, eller planen for det. Del av dette var en personvernvurdering gjort av menneskerettsjurister som satte opp mot artikkel 8 i Convention of Human Rights, som innfører en slags trippeltest for hvor langt inngrepen i personvern kan gå i den personlige sfæren. Og etter å ha gått gjennom noen av disse, omsatt trippeltesten til noe som kunne anvendes på smarte strømmålere, så kom de til at dette, sånn som det var planlagt i Nederland, så var dette et brudd på fundamentale rettigheter. Så dette var et av argumentene som inngikk i denne kampanjen. Enden på visen i Nederland var at man fikk flere alternativer. Så forbrukerne kunne velge mellom ulike standarder og ulike implementeringsmodeller. Så du kunne velge å bare avstå og si «Nei, jeg vil ikke ha denne inne i huset mitt, jeg bruker den gamle måleren». Du kunne få en smart måler som kunne bli stengt av administrator etter påbud fra den som eide hjemme. Eller du kunne ha en vanlig smart måler med standardmåling, som sikkert de fleste tok. Eller så kunne du få en smart måler som, i det man overskrider en viss detaljeringsnivå, innsamling av informasjon, som var det krevd krav om samtykke. I Norge, derimot, så har ikke dette gått fullt så bra. Det har også vært nokså sterk motstand, som jeg nevnte tidligere. Det er en organisasjon, en folkeaksjon, som heter Stopp strømmålerne. Og det finnes andre også. Og det har vært ganske mange mediesaker om huseiere, eller leilighetseiere, som ikke ville slippe montørene inn i leiligheten, inn i huset.
Teknologien er ikke vesentlig forskjellig, så dette er et politisk og juridisk spørsmål. Det vi har endt med i Norge er at man kan ikke melde seg ut. Man kan ikke nekte installatør å komme inn i huset eller i sikringsskapet. Da får du, som det står her, du kan få trussel om at strømmen stenges av, eller du kan få bot, eller i verste fall fengsel. Jeg har ikke hørt om at noen har kommet i fengsel, det må jeg tilføre. Den eneste muligheten for å komme seg unna dette på, er å få en erklæring fra fastlegen eller fra en psykolog om at man er særlig strålingsømfintlig. Dette var ikke så populært hos fastlegene, fordi at de hadde ingen god måte å vurdere strålingsømfintlighet på. Det finnes ikke noe godt medisinsk grunnlag for det. Så de var mindre takknemlige, får vi si. Ok, så det var, der har vi en forskjell da på Norge og Nederland, som ikke er kanskje all verden, men det er noen viktige forskjeller her, som kan gi en kontrast. Så skal jeg fortelle litt om hva som kom ut av et forskningsprosjekt som vi hadde i Bergen, som gikk på akkurat disse tingene, som gikk mens disse målene ble innført, der vi delte ut noen substitutter som ligner på denne typen målere, og så konsulterte vi med husstandene som monterte de i sine sikringsskap. Det var ca. 50 husstander som deltok. Og dette prosjektet gikk over en periode på i alt 3 år, men altså de hadde disse smarte målerne da, installert i 12-18 måneder, litt forskjellig. Og så gjennomførte vi fokusgrupper og intervjuer med dem. Det som kom ut var noen av hovedfunnene da. Det er klart mange fant denne utviklingen veldig spennende og interessant. Det er mange som har lyst til å engasjere seg i energiomstilling, og mange av de som deltok var også spesielt interessert i energi, så de var kanskje ikke helt vanlige borgere. Det var en oppfatning ytret av en at vi må henge med, eller så mister vi autonomi og muligheten til å ha en mening. Så dette er på en måte et tog inn i fremtiden som vi er nødt til å henge oss på og være med på. Det var også en oppfatning som ble uttrykt om at utviklingen er uunngåelig og kan ikke stoppes, så den er både fascinerende og skremmende. Så det er en typisk tvetydighet som er et typisk funn når du spør lekfolk om oppfatning av ny vitenskap og teknologi. Folk er ofte ambiguøse. Det var også et tema som kom frem, som var at det var veldig viktig for oss nordmenn, fordi at vi har lange og kalde og mørke vintre, om å opprettholde komfortzonen. Det betyr noe sånt som å ha det komfortabelt i sitt eget hus. Ikke ha det for kaldt. Vi vet alle hva det handler om. Vi liker å ha lysene på og sånne ting. Men når man skulle gjøre dette gjennom smarte teknologiene som vi delte ut, så var det mange som etter hvert mistet interessen. Fordi du var nødt til å monitorere ditt eget forbruk, hva som skjedde i forhold til ulike apparater i hus og sånt, på en nok så jevnlig... Du måtte hele tiden være oppmerksom på hva som skjedde, men mange mistet interessen. Det som skjer med mange produkter. Så etter hvert kom det også frem et argument om at oppgavene må automatiseres. Og dette er også det som skjer. Ikke sant? Altså, strømforbrukere bruker ikke hele dagen sin på å analysere sitt eget forbruk. Og nå er også muligheten kommet for at store deler av disse oppgavene kan automatiseres og settes bort til tredjeparter. Så den smarte måleren kan kobles til en nasjonal... nasjonalt NAV, som heter L-Hub. Det finnes tilsvarende i andre nordiske land, og disse er koblet på det nordiske kraftmarkedet Nord Pool Spot. I forlengelsen av dette så blir det også mulig å starte opp såkalte tredjeparts serviceavtaler. Altså det betyr det vokser frem et nytt marked knyttet til energieffektivisering og energirådgivning med noen... Det er mange hundre firmaer som er knyttet til denne L-Hub, kanskje så mange som 1000 på dette tidspunktet. Og dette vil også øke etter hvert som vi får såkalte tingenes internett, som
vokser frem, som sikkert noen av dere har hørt om, som betyr at flere og flere av de elektriske apparatene i huset kan også kobles på internett og kommunisere gjennom internett. Så kjøleskapet kan sende beskjed om at det mangler melk, og vaskemaskinen har et problem og sånne ting. Så her er et fremvoksende marked av energirådgivning. Samtidig så, som folk på en måte godtok dette og syntes det var interessant, så fant vi også en nokså grunnleggende ytring av en nokså grunnleggende mistillit til nettselskaper og kraftprodusenter. Og vi fant mistillit til institusjoner og styresmakter både i Norge og i Europa. Av de institusjonene og selskapene som skal, igangsette dette markedet. Spørsmål knytter seg til ting sånn som hvor kommer egentlig strømmen fra? Er dette ren energi, eller kommer det fra kullkraft, eller kommer det fra noe annet? Det er veldig vanskelig å si, faktisk. Så dette var noe som deltakerne lurte på. Og det var faktisk sånn at mange var grunnleggende bekymret for personvern og grunnleggende rettigheter. Muligheten til å koble seg av og si at dette vil jeg ikke gjøre. Men det var få muligheter for å gjøre det. Og det var bekymring knyttet til hvem som bestemmer. Du har begrep om energisuverenitet. Hvem er det egentlig som i dette enormt komplekse, fremvoksende markedet, som jeg så vidt kunne indikere her, hvor er det egentlig beslutningene fattes? Hvem skal jeg snakke med hvis jeg har et problem? Ja. Så for å oppsummere det analysen, så viste jeg først, eller fra denne studien i Bergen, at forsøk på å inkludere brukere i energisparing og effektivisering og prøve å øke brukernes egen aktivitet og deltagelse i energisparing, det synes som om i stor grad resulterer egentlig i et program om økt automatisering. Og denne økte automatiseringen finner sted gjennom et nok så stort fremvoksende marked for energieffektivisering og strømtjenester. Og mange av disse digitaliserte, så du får en blanding av digital teknologi, marked og energi, som vi kanskje ikke har sett før. Det er nye konstellasjoner av aktører. Potensialet for overvåkning øker, så dette er på en måte noe som ligger under her, og som vil presse seg frem. Jeg vet ikke hvilke konsekvenser det vil få, men at personvernbekymringene kan eksplodere på et eller annet vis, det er fullt mulig. Markedene er langt mer teknisk kompliserte og uoversiktlige, så det er svært ulik tilgang til informasjon og data. Og vi ser også i forhold til dette begrepet om en underskuddsmodell, at i noen tilfeller, hvis man får trussel om å få sperret av strømmen eller få bot og sånt, så får du en slags hindermodell der offentlig opposisjon, motstand mot disse prosjektene, oppfattes ikke så mye som en offentlig ytring, men som et problem som vi må bygge rundt eller fjerne. Men ja, det kan høres litt dystert ut, men jeg tror det er mange gode muligheter i en utvikling som mange selvfølgelig ønsker. Vi ønsker denne omstillingen, ikke sant? Men det er ting som kan gjøres bedre, mener jeg, med bakgrunn i det jeg har sagt. Hvorfor kan vi ikke melde oss ut? Det burde være mulig, selv om kanskje nå er det litt sent å tenke på det. Økende anerkjennelse av grunnleggende rettigheter, det er fullstendig mulig. Vi har nå et europeisk juridisk rammeverk, og vi har verktøy for å spesifikt gripe inn i store strømsystemer, altså innebygd personvern og personvernvurderinger. Dette er spesifikke teknikker som i større grad kan brukes. Og jeg mener man bør sikte mot en involvering av borgere som borgere, ikke bare som forbrukere, på tidligere stadier av utviklings- og planleggingsprosesser, fordi at da vil man i mye større grad være i stand til å fange opp bekymringer og motforestillinger og muligens inkorporere de i utviklingen. Alt dette er mulig på grunn av sterkt offentlig eierskap til kraft i Norge, og alt dette er mulig uten å kutte kabler eller å melde seg ut av ACER eller EØS, så det tar jeg overhovedet ikke stilling til. Det er problemet. Takk. Tusen takk, Kjetil. Da, kjære alle sammen, skal vi endelig få
forklart årets store buzzord. Taksonomien har jo rukket å bli både elsket og fryktet allerede før den er ordentlig innført. Og derfor så har vi utfordret Pål Frisvold til å forklare hva EUs taksonomi er, og ikke minst å sette den inn i en norsk kontekst. Og Pål er blant Norges aller fremste eksperter på EU. Han har jobbet i 23 år med EU-spørsmål i Brussel. Der jeg faktisk hadde glede av å møte den gangen vi jobbet sammen i Bellona i 2009. Og i dag er Pål Frisvold forskningspolitisk rådgiver i SINTEF, og mandatet hans er rett og slett å påse at SINTEF når sine mål om å være best på EU-forskning i Norge. Han ble også nylig utnevnt til ambassadør for EUs klimapakt, som er et ambassadørkorps som skal bidra til et klimaneutralt Europa i 2050. Og Pål, du skal rett og slett hjelpe oss å avmystifisere taksonomien. Vær så god. Jeg skal snakke, som Beate sa, om taksonomien. Men først litt, altså, SINTEF har et kontor i Brussel som har som oppgave å forsøke å forstå de endringene, de kontinuerlige endringene som utviklingen i EUs rammeprogram for forskning står for. Skal vi treffe planke, skal vi kunne hente inn og måle de ambisjonene som SINTEF har om å doble vår inntjening fra EU-samarbeidet innen Horisont Europa, ja, så må vi være godt skolert. Ikke bare de 50 stjernene i SINTEF som gjør det kjempegodt, men få dette budskapet ut til alle SINTEFs forskere og mobilisere deres deltakelse. For potensialet er stort. Så dere, dette er jo da Mission 2050. Og hva er dette for noe? Altså, mange observatører i Brussel sier at se nå, nå har EU-samarbeidet gått fra å være et fredsprosjekt etter krigen til et økonomiprosjekt i 80- og 90-årene. Til et klima- og miljøprosjekt. Fordi dette, dere, denne foilen her, viser spennende og bredden i EUs satsing på «do no harm and leave no one behind», som er buzzwordene for EUs strategi. Og øverst så står det «sirkulær økonomi», for den er usedvanlig viktig for å skape en ny form for økonomisk vekst, som er bærekraftig for planeten vår. Den står nok også øverst fordi at det er en av de vanskeligste områdene å lykkes på. Fordi skal vi nå sirkulære verdikjeder, så nytter det ikke bare å erstatte en energikilde eller en teknologi med en annen, men det er en hel en endringsmåte i måten hele økonomien vår fungerer på. Nederst til venstre, jeg synes jo sånne slides er helt forferdelig. Så nå skal jeg gjøre det sånn. Men nederst til venstre så sto det Sustainable Finance. Ikke sant? Og det skal jeg snakke om i dag. Fordi EU-samarbeidet, altså hele denne plansjen, det må jo også sette oss inn i. EU-samarbeidet består av tre ting. Altså vi har så masse. Bare at forrige taler snakket om ut av ASTR og ut av EØS. Før vi stuper ned i detaljene og i alle Europa-angstene våre, så må vi bare se på at EU-samarbeidet er tre ting. Det er en politisk arena. Ikke sant? Fra 1994 til i dag så har EU-samarbeidet utviklet seg til å bli en politisk arena. Det andre EU er et forvaltningsnivå. Det er Norges fjerde forvaltningsnivå etter kommune, fylke, stat og Europa. Enten vi vil det eller ikke. For der fattes det avgjørelser, og der forvaltes det ressurser som vi er avhengig av. Det tredje EU det er et felles rettssystem. Okay? Og der, dere, der kommer vi inn. Og der har vi øynene fiksert. Hva er godt, og hva er dårlig? Hva passer oss? Hva passer oss ikke? Hva med vår, ikke sant? Og når jeg snakker om EU, så prøver jeg liksom i hvert fall å begynne med da, å løfte blikket,
slik at vi skal se at EU noe annet enn ondskapens torturkammer, men at det en driver for endringer i samfunnet. Og her satte Ursula von der Leyen den politiske agendaen da hun ble tilsatt, og var Europaparlamentet som sørget for at hun måtte, skulle hun vinne parlamentets gunst og bli innsatt som ny kommissionspresident, ja, så måtte hun lansere en European Green Deal. Og da det neste å se på hva EUs verktøykasse for å få til og for å nå denne målsetningen om et klimaneutralt Europa innen 2050. Og EU har politiske målsetninger som jeg snakket om. EU et regulativt maskineri, ikke sant? Det den store forskjellen på amerikansk klimapolitikk og europeisk klimapolitikk. Amerikanerne har store forsknings- og infrastruktursatsinger, men de har ikke på noen som helst måte i nærheten av det regulative samarbeidet som Europa har. Hvis vi ser på initiativet som kom under Fit for 55, som dere sikkert kjenner til, denne klimapakken som kom i sommer, om forslag om en karbongrensejusteringsmekanisme, eller en karbontoll på folkemunnet, som også blitt, vi falt rett ned. Det eneste Klassekampen klarte å skrive om når den pakken kom, det var at den kunne true den norske kompensasjonsordningen for norsk industri, ikke sant? Hvorfor Klassekampen får 67 millioner kroner i året for å kun skrive om det, det synes jeg merkelig. De burde ha noen strings attached. Men poenget, det at i går så sa, eller denne uken så sa Putin at nå skulle russerne innføre et klimaregime, nettopp fordi at de vil ikke komme i den situasjonen at de blir utsatt for en karbongrenseskatt. Og det EUs regulative maskineri, regulative maskineris fortreffelighet, om jeg kan bruke det ordet. Og så det også statsstøtteregler, konkurranseregler. Ja, vi må ha level playing field, og vi må ha selvfølgelig det som jeg jobber med, forskning og innovasjon, som i mye større grad enn vi tror et premiss for all EUs regulativt arbeide. Fordi at forskning og innovasjonsarbeidet viser hvilken retning EU kan gå, og det gir det vitenskapelige grunnlaget for å innføre regelverk som kan nå de målsetningene EU stiller seg. Og en liten parentes, det gir oss bakdøren inn i EUs politiske forhandlinger. Ikke sant? Vi må ikke glemme det at EUs forskningsprogram ikke bare penger fra Brussel. EUs forskningsprogram en form for trampoline ut i, eller en avsats ut i et veldig høyt forskningsnivå og forskningsmiljø i Europa, som gir oss anledning til å forstå. Og det der min rolle kommer inn i SINTEF, at vi skal se hvilken vei EU går og snappe opp politiske utviklinger som forskere også må forstå. Og derfor kommer jeg over taksonomien. I tillegg så det da finansieringsinstitusjoner og finansieringsmekanismer. Her har vi regelverket, og vi skal ikke gå gjennom alt. Jeg vil bare si at dette en liste, ikke les den engang. Men dette en liste over direktiver, rettsakter som jeg snakket om, reguleringer. Men det denne listen mangler, det at den kun henvender seg til industri og kilder av forurensing og klimagass. Ikke sant? Så hele ansvaret hittil har jo blitt lagt på produsenten. Det vel og bra, for det må vi ha. Vi har krav til NOx-utslipp, vi har krav til svovelutslipp fra skip, vi har krav til CO2-utslipp, og så videre. Men vi har altså manglet noe av det som har vært det viktigste, og det pengene, investeringene. Og det det taksonomien skal forsøke å gjøre. Fordi at innen 2030, dere, så skal det investeres 260 milliarder euro per år for at Europa skal klare å møte den målsetningen som de har satt. Og alle de pengene, også i forbindelse med New Generation EU, som jeg håper dere vil merke dere, New Generation EU, det har et visst propagandapreg av ordet, men faktisk en ny generasjon, for det første gang EU henter inn penger på finansmarkedet alene,
uten å be Finland, Sverige og Danmark å bla opp med mer kontingent. Nå har EU hatt sitt, litt overdrevet, men det mange som peker på, sitt Hamilton-øyeblikk. Og jeg snakker til dere som vitenskapsmennesker og historiekjenner, så dere vet selvfølgelig hva det betyr i den amerikanske grunnloven. Nå har EU skapt sine egne finansielle muskler. Ikke mye, men symbolsk og betydningsfullt. Og når EU da skal distribuere de 750 milliarder euroene som de har tatt opp i finansmarkedet, hvor 38% av dem skal gå til EUs grønne giv, ja, så må det være noen kriterier der. Og det er også det som taksonomien. Det var en, jeg har vært på masse sånne digitale, forferdelige, eller digitale konferanser om taksonomien. Og det var en bankmann som hadde, synes jeg, en morsom metafor, for han sa at taksonomien er det andre utløpet i et badekar. Han mente kapitalstrømmen er et badekar fylt av kapital med en utgang. Det er ett sluk. Vannet renner ut basert på avkastning og profitt. Ikke sant? Slik at alle bankers, investorers evne til å måle hvordan de forskjellige selskaper er rigget til å lykkes, det er basert på en profitt, en analyse. Det vil kommisjonen og EU gjøre noe med. De ønsker å åpne et annet sluk som er basert på i hvilken grad de tilfredsstiller bærekraftige kriterier når det gjelder miljø, klima, også, som vi skal se, også sosiale standarder. Mange vil kalle det miljømarxisme. Dette er et forsøk på å legge om hele det økonomiske systemet og skape andre målefaktorer for hvordan man lykkes. Men det er i hvert fall veldig, veldig ambisiøst. Og da må vi huske dere at kapital, altså denne sektoren, den preges av tre ting. Den preges av høy hastighet, den preges av små marginer, og den er compliance-vant. Altså, som en bankmann sa, vi spiser compliance til frokost. Altså bare, vi vil vite hva dette dreier seg om, vi vil sette til system, og så kjører vi. For dette skal kapitalforvalterne benytte for å tiltrekke seg kapital. For kapital, vet vi, etter den rente- og monetære politikken som verden har ført, er det enormt mye av i verden. Så, før vi går ned i detaljene, noen misforståelser. Taksonomien er ikke et forbud eller påbud, men det er en form for begrepskatalog. Fordi at i dag så finnes det et anarki der ute av ESG-standarder som er drevet av private og semi-offisielle virksomheter, men de har veldig varierende kvalitet og varierende krav. Så EU ønsker å sette gullstandarden som skal gjøre slik at alle skal ha de samme kravene. Og så ja, målet er at de som ikke tilfredsstiller dette, de skal oppleve et kapitaltørke. Det skal være dyrere, det skal være høyere rente, det skal være høyere kapitalkostnader hvis du skal finansiere selskaper eller investere i selskaper som ikke er taksonomisansvarlig. Så her kommer dere inn selvfølgelig, fordi at denne vitenskapen som dere har drevet med har lagt grunnlaget for alt dette. Oppe til midt i høyre her så står det «based on conclusive scientific evidence». Nederst til høyre så står det «take into account upstream and downstream environmental impacts». Wow, slik at hver produksjonsenhet skal ikke bare se på hva er karbonavtrykket av det vi gjør nå, men hva er karbonavtrykket av de råmaterialene som vi bruker i vår produksjonsprosess, og også hvordan produktet senere blir anvendt i markedet. Så dette er selvfølgelig daunting. Jeg sa at taksonomien er som Dickens, the best of times and the worst of times, fordi at vi står overfor en enorm utfordring med å nå klimamålene, men dette er et av de beste redskapene. Så har jeg brukt dette forferdelige øyet, fordi at jeg ønsker at dere skal forstå at ikke sant, EU er jo ikke som FN. FN er mellomstatlig, EU er overnasjonalt.
gudskjelov for det, selv om vi fleste nordmenn frakter ordet overnasjonalitet og alt som kan røre ved selvråderetten vår. Men skal vi få til dette, så må vi selvfølgelig ha overnasjonalitet, fordi at EU har evnen til å både straffe og sanksjonere finansinstitusjoner, også medlemsland som ikke innfører den virksomheten, og overvåke at dette blir gjort. Derfor er EU et så viktig redskap i denne klimakampen. Jeg nevnte guldstandarden, jeg nevnte Putin. Her ser vi til høyre at den kinesiske sentralbanken sa at dette vil vi bruke. Kineserne kopierer mye på godt og vondt, men dette må vi si er på godt. Så hva er taksonomien? Ja, det er en merkeordning for grønne finansielle produkter. Det setter krav til virksomheters rapportering, og det skal endre økonomisk adferd, bidra til økt investeringer i bærekraftige prosjekter. Altså, det skal kanalisere kapitalen til de aktivitetene som bringer oss mot Paris. Så enkelt og så vanskelig. Men det er mye mer enn det også, selvfølgelig. Fordi at skal vi få til dette, så er vi nødt til at ikke bare de konkrete aktivitetene blir satt krav til, men hele myndighetsapparatet som driver kapitalmarkedet må også respektere og innbygge hele taksonomisystemet. Slik at de kan integrere bærekraft i kredittvurderinger og markedsanalyser. Her snakket vi om i andre sluket. At vi skal klargjøre plikter for institusjonelle kapitalforvaltere. Også i dette som heter soliditetsregelverket til banker. Styrke rapportering og dempe kortsiktighet i finansmarkedet. Det er selvfølgelig det som er målsetningen. Og da, før jeg går inn for landing, så hva er da kriteriene? Jo, jeg tror ikke Beate og jeg har jobbet sammen, og Ellen også her i Bellona i Brussel for mange år siden. Jeg tror ingen miljøorganisasjon i Brussel kunne gjort dette bedre. Nå er det riktig nok at, slik at Didrik Samson er jo da kabinettsjef for Frans Timmermans i kommisjonen, som har hatt mye av hånden på styringen her. Men altså, det er 6 kriterier. Det skal bidra til å redusere klimagassutslipp. Det skal bidra til å tilpasse oss klimaendringer som er i ferd med å skje. Det skal forebygge kontroll av forurensing. Det skal omstille økonomien til en sirkulær økonomikjede. Bærekraftig bruk av og beskyttelse av vann og marine ressurser. Ikke uviktig for oss og våre næringer. Og beskytte gjennomretting av biologisk mangfold. Viktig å understreke, det skal bidra til ett av disse 6 målene, og så skal det ikke gjøre substansiell, altså vesentlig skade på noen av de 5 andre. Så det er ikke slik at alle aktiviteter skal oppfølge hele taksonomien, men når man har påvist at det kan bidra til ett, så skal det heller ikke gjøre skade, vesentlig skade på det andre. Og så er det det nye som kommer, og jeg må understreke med en gang, at dette regelverket er forhodet ikke på plass, det er under utvikling. Og en av de tingene som kommer er jo da den røde taksonomien som skal se på hvordan man også skal lage et regelverk for at bedrifter og foretak respekterer sosiale rettigheter, det vil si OECDs retningslinjer for multinasjonale selskaper. Helt til slutt, Beate, før jeg slår av. Ja, dette er viktig. Fordi, som jeg går ut fra at dere tenker over med en gang, herre min hatt, dette er jo så omfattende. Dette tar jo så mye tid, og det gjør det. Det er helt klart. Og derfor har vi ikke på noen som helst måte kommet i mål. Men de har utvalgt disse 8 områdene og analysert alle aktivitetene innenfor de områdene. Og så har de relatert det kun til de 2 øverste, til Paris-målene og tilpasning. Og det er ganske interessant å si at også Research and Consulting Services er omfattet av taksonomien, som gjør at også det er viktig for oss i SINTEF, for vi vil se på i hvilken grad våre forskningsprosjekter tilfredsstiller taksonomikravene, men også om selve taksonomien kan være faktisk en forretningsmodell for oss, fordi at dette vil bli et krav fra mange, mange bedrifter. Slik at nå foregår arbeidet med de 4 resterende områdene, og det blir spennende. Kommisjonen har sagt, det må jeg bare si,
Det har vært utallige høringer. Det ble jo over 40 000 innspill som kommisjonen aldri har hatt før noen gang, fordi at dette treffer samfunnet, dette treffer en nerve i samfunnet på en helt annen måte enn annen kjedelig EU-lovgivning. Men kommisjonen har alltid vært opptatt av at dette skal være lett. Dette skal ikke skape flere kostnader, dette skal ikke skape mye mer byråkrati. Det skal være et praktisk, lett anvendelig redskap for hver enkel bedrift. Jeg ser at dere ikke nikker nå, for det kan fortone seg helt umulig at det, faktisk, dette komplekse regelverket skal være lett anvendelig. Men det er meningen. Fordi at hver enkelt bedrift har jo sitt nedslagsfelt å forholde seg til, og da skal de kunne slå opp veldig enkelt. Dette er en modell hvor du har et selskap, et fond, som har da x antall bedrifter i sin portefølje. Så skal de gjøre en taksonomivurdering av hver bedrift, og så får de frem 12, 8, 15, og så sier de at mitt fond representerer 10% taksonomi-alignert. Her er det en veldig viktig ting som jeg må få sagt, og jeg skjønner at jeg er på overtid. Men taksonomien er et endringsredskap. Ikke sant? Det er viktig å si, jeg begynte med å si at det er ikke påbud og forbud, men det er faktisk et endringsredskap. Fordi når fondet har gjort denne vurderingen, så skal vi ikke ditche for eksempel et selskap som ikke er 100% taksonomisamsvarlig. Men det de skal gjøre, at de skal jobbe med bedriftene og sette krav til bedriftene. Og jeg tenkte hvilket redskap dette er for oljefondet, dere. Og si at ok, i dag så er dere 40% taksonomialinert. Men innen så lang tid så ønsker vi at dere skal være 100%. Hva er planen deres? De gir bedriften en anledning til å si slik skal vi komme dit. Slik skal vi utvikle teknologi, innovasjon for å nå de kravene. Og det trenger vi så mye penger til, for vi trenger å investere for å komme i mål. Og det kommer flere og flere. Her er bare litt for å forklare at det er et veldig grundig og omfattende arbeid som er blitt gjort. Det gjøres om til rettsakter, igjen dette fokus på regulering. I dag så jeg har blitt kontaktet av et Celsius, en spennende sånn oppstartsselskap, som sier at vi skal lage software veldig enkelt. Bedriften skal komme inn og bare sette inn sine tall, og så skal de få vite dette her. Slik at dette kommer til å bli enkelt, og det kommer til å bli veldig anvendelig. Så dere, Beate, tusen takk for tiden og overtiden. Takk for meg. Tusen takk, Pål. Du skulle jo hatt hele dagen, egentlig, men det skulle alle som står her. Men jeg vil gjerne stille et spørsmål før du forsvinner, fordi ja. Det er jo noe som vi skal diskutere senere i debatten, som handler om omstillingstakten. Og vi gjør for eksempel klimarisikoanalyser hos oss, og i 2019, da var taksonomien på en måte sånn, det var ikke noe overskrift en gang i 2019. Er du overrasket over tempoet i det som skjer her? Ja, jeg tror jeg skrev første artikkel om taksonomien i 2018, men den nådde ikke radaren, for å si det sånn. Så ja, det er jo en av våre store utfordringer. Det er å se det toget som kommer. Altså EU er som skilpadden, vi ser på den, så står den stille, så ser vi bort, og så ser vi tilbake, så har den faktisk forflyttet seg. Så ja, jeg tror mange er overrasket over tempo, selv om de ikke er på noen måte er i mål. Det jeg glemte å si, det er jo gassens rolle, men det kan vi kanskje snakke om under middagen. Tusen takk, Pål. Da skal vi gå inn i nok et komplisert felt. Og det her er et felt som er preget av en veldig fragmentert framstilling, nemlig det norske energisystemet. Hvordan vil etterspørselen etter norsk energi se ut fremover, og ikke minst hva slags energiproduksjon kommer vi til å ha? Og vi skal få noe så sjeldent som en nøytral gjennomgang av helheten. Og det sier egentlig bare vær så god, Asgeir Thomasgaard, du er da professor i industriell økonomi og teknologiledelse, og direktør for Energy Transition Institute ved NTNU. Vær så god. Tusen takk, og tusen takk for invitasjonen til å komme hit. Det er veldig godt å være ute blant folk og presentere igjen, faktisk. Så det her ser jeg frem til.
Det her blir jo noen høydepunkt fra del av forskningen som vi har gjort i ulike senter og initiativ rundt energisystemet, både på NTNU og SINTEF og andre norske universiteter og institusjoner som vi samarbeider med. Og historien om fremtiden kan vel aldri bli helt nøytrale, og det er definitivt ikke sannferdige, men det er i hvert fall noen historier som henger sammen, fremtidshistorier som henger sammen, hvis man ser på det puslespillet som man skal legge for å få til det kompliserte energisystemet. Og jeg begynner egentlig med å snakke litt om norsk energietterspørsel frem mot 2050. Det er jo også et tema som blir debattert. Trenger vi mer strøm? Trenger vi mindre strøm? Skal vi eksportere strømmen? Skal vi bruke den selv? Og da lagde jeg litt av matrise her, som dere ser. Her har vi, i den delen her, vi har noen scenario høy, referanse med energieffektivisering lav. Her har vi energieffektivisering, her har vi ingen energieffektivisering, og vi har en som kalles frozen, men no improvement over hele linja. Vi ser på konstante energipriser, men vi ser også på økende energipriser. Og vi ser på høy industriell aktivitet, dagens nivå, eller lav industriell aktivitet. Og på frozen er det dagens. Og så ser vi litt på hva leder det her til. Til venstre her så har vi energietterspørsel, mens her på høyre siden har vi skissert ut kraftetterspørselen. Og dagens kraftetterspørsel den ligger vel rundt 130 terawattimer på et normalår. Og det er også omtrent der vannkraftproduksjonen ligger på et normalår. Sånn at i et normalår, som hverken er tørt eller vått, så vil vi være selvforsynt med vannkraft i dag. Og så ser vi litt på det spennende som man finner i disse ulike scenarier. Så her har vi en med høy aktivitet og befolkningsvekst. Det er vi plutselig opp imot 170-180. Her har vi en med lav aktivitet og befolkningsvekst. Skal vi være helt ned mot 70. Og så ser vi varianter med hvordan ulike aktivitetsnivå og energieffektiviseringene påvirker det her. Og så ser vi at det her vil i stor grad være et politisk valg. Det vil være valg om hvordan det norske samfunnet skal se ut i 2050, og hva vi skal holde på med. Og bare for å illustrere litt grann hvordan de ulike aktivitetene kan påvirke der, husk de 130 terawattimene som vi snakket om at vi har. Vel, i referansescenario, det er vel bare en fortsettelse av dagens aktivitet, så vil vi ha en økning i energietterspørselen og elektrisitetetterspørselen spesielt her. Så kan vi energieffektivisere, kanskje utgjøre 10 terawattimer i det norske samfunnet. Vi kan ha en høy industriell aktivitet og en lav industriell aktivitet, og kanskje gjøre det en 10-20 terawattimer. Så grunnen til at jeg legger frem det her er vel egentlig bare for å illustrere at det er måten vi bygger det norske samfunnet på som vil bestemme om vi trenger 30, 40, 50, 60 terawattimer til av elektrisitet, eller om vi skal redusere aktivitet på noen områder, energieffektivisere kuttindustri. Og det her er i stor grad valg som vi som befolkning må ta om hvordan det norske samfunnet skal se ut. Og det interessante i dag det er at vi har spørsmålet rundt skal vi produsere mer fornybar kraft? Skal den komme fra havvind? Skal den komme fra landvind? Noen vil sågar si at vi skal kutte kablene og sørge for at vi ikke eksporterer den norske kraften som vi eventuelt skal produsere. Andre vil si at det er en trygghet å være koblet på det europeiske systemet. Fordi vi da kan importere kraft når vannkraften for eksempel har tørt år. Jeg holder vel litt mer til den kategorien. Nå er jo jeg økonom, og vi liker jo godt modeller. Så det som vi har sett opp her, det er en, kan vi kalle det en nøytral modell av det europeiske kraftsystemet, som sier hvordan vil en bygd et europeisk kraftsystem i et relativt naivt regime, der den går ut fra at alle europeiske land samarbeider. Pål vil vel kanskje si at det er ikke så naivt, da, basert på forrige presentasjon, men hvis en ser på det som skjer i kraftmarkedet i dag, så har vi integrert det kraftmarkedet der det europeiske landet samarbeider godt fra dag til dag, import-eksport, mens landet kanskje investerer i større grad med tanke på egen forsyningssikkerhet, egne arbeidsplasser, lokal verdiskaping, lokal forurensing. Så historiene som jeg forteller basert på den modellen her, de er litt naive i den forstand at de går ut fra at vi lager det kraftsystemet som er billigst for Europa, og ikke tenker på den lokale verdiskapingen. Og da kommer vi i en situasjon der jeg selvfølgelig må ta hensyn til. Dette er jo solinnstråling i ulike deler av Europa. Noen land er bedre egnet for solkraft. Noen land er bedre egnet for vind. Noen har masse vannkraft. Og så kommer vi også i en situasjon der jeg må ta hensyn til. Dette er en historisk data fra Spania. Der i noen tilfeller så skinner sola, vinden blåser, og etterspørselen er på topp. Dette er jo en perfekt dag i Spania.
Og i noen tilfeller så blåser ikke vinden, sola skinner ikke, og etterspørselen på topp. Og det her jo det problemet du må løse i det europeiske kraftsystemet. Normalt vil vi ha et enormt overskudd av fornybar kraft i et land som Spania, som må transporteres til andre plasser eller lagres, og i andre tilfeller må du hente tilbake igjen for å løse den type situasjon som det her. Og det jo det som kanskje krever europeisk samarbeid i kraftsystemet, for å sørge for at den skal klare å få til det enorme puslespillet som det og sørge for at alle som bor i Europa har den kraften de trenger til enhver tid. Og det som vi har gjort er nå en fremtidsstudie der vi egentlig ser på relativt flat vekst i råvarepriser, en moderat økning i kraftetterspørselen. Vi har vel lagt inn 25% her. Hvis Europas ambisjoner om økning i kraftetterspørselen skal slå til, snakker vi om 100 eller 200% økning i kraftetterspørselen. Så grunnen til at jeg drar frem det her er egentlig bare for å vise hvordan vil det puslespillet som et europeisk kraftsystem kan være, se ut en gang i fremtiden. Og så må vi ha med oss, skal vi se om vi klarer å gå tilbake, den lille kompliserende faktoren, at utslippet fra kraftsektoren skal gå her oppifra og ned mot null i 2050, samtidig som vi skal øke etterspørselen. Og da får vi en situasjon der, og jeg skal ikke gå igjennom i detalj, det her, men dere kan jo se på fargekodene og utviklingen frem mot 2050 med produsert kraft, men du ser at naturgass spiller en viktigere rolle hvis du har karbonfangst og lagring. Alt det her er fornybar, og kull og atomkraft forsvinner litt ut av miksen. Så det er en fremtidshistorie. Jeg er sikker på at det er mange tilhengere av atomkraft som ville sagt at atomkraften kommer til å ha en stabil rolle. Det er en naiv modell som kun ser på økonomi, og med de kostnader den har på atomkraft i dag, så forsvinner den ut av energimiksen. Og så ser du med karbonfangst og lagring og uten karbonfangst og lagring. Det er jo litt interessant for et land som Norge. Det her er naturgassen sin rolle med karbonfangst og lagring, uten karbonfangst og lagring. Og uten karbonfangst og lagring så får du mindre naturgass inn i den europeiske energimiksen i 2050. Og så, disse her er jo alltid morsomt å presentere i utlandet, for her ser vi litt om hvordan energimiksen kan tenkes å bli i ulike europeiske land. Og det første som skjer når jeg viser frem den figuren her, det er stort sett at det kommer opp et par tre hender og sier «Vårt land har ikke tenkt å gjøre det her». Og det er helt sikkert, det er ingen land som har tenkt å gjøre det som står her. Så husk at det her er den naive økonomiske modellen som tenker seg at vi skal legge et puslespill som minimerer kostnaden, gitt historiske data for hvordan vinden blåser og sola skinner i Europa. Når vi hadde atomkraft inne i disse modellene her, så brukte vi å kutte ut atomkraft i Tyskland, for det har de vært nok så spesifikke på, og er det vel fortsatt. Da popper den opp i Frankrike. Og det er sånne element som du får i en energisystemanalyse. Uten karbonfangst og lagring, så vil du få en sånn utvikling som det her, sier modellen. Skal vi se. Jeg hopper litt langt frem. Jeg tenker at i land som Norge, så ser en veldig tydelig at du får vannkraft og vindkraft, og det en kunne forvente i et land som Norge. Tenkte jeg skulle vise det her også som er kabler. Det er et ord som vi er veldig redde for å ta i vår munn når vi snakker om norske kraftsystemet. Dette er modellen sitt forslag til hvordan du skal klare å dekke den variasjonen som er vist i en av de første slidene, med at plutselig blåser vinden og sola skinner, men det er ingen etterspørsel eller motsatt. Og det finnes andre måter å gjøre det her på, men antagelig den billigste og den aller minst populære er å bygge store mengder kabler mellom de europeiske landene. Og da blir plutselig Nordsjøområdet interessant. Hvis du ser her oppe, så er det en kjemperessurs i det europeiske kraftsystemet som ikke er godt representert i den modellen her. Så det som vi har gjort er at vi lager en Nordsjøregion uten å si noe om hvem som eier den Nordsjøregionen. Og så lar vi modellen investere som Nordsjøregionen var et land. Da legger vi inn havvind som en teknologi der, med en relativt moderat reduksjon i kostnader, hvis en sammenligner med kostnadsreduksjonen for sol og vind som ligger her nede. Det vi ser da, er at dette blir en av de aller mest populære regionene i Europa, å investere i ny fornybar kraft. Vi ser at når en investerer i ny fornybar kraft i denne regionen her, så reduserer du behovet for kabler i noen av de andre delene av Europa, fordi du får en node som kan sende kraft i alle retninger rundt omkring. Og det er jo fortsatt sånn at det vil være behov for mellomlandsforbindelser, men det som gjør denne regionen her attraktiv, er at her blåser vinden på litt andre tidspunkt enn han gjør i resten av Europa, og så blåser han mer enn han gjør i resten av Europa. Og
det vi ser der da, hvis en igjen skal bare velge ut noen få tall, men det her er baseline vår med de moderate kostnadsreduksjonene som vi så, der ser vi at Nordsjøhavvind på norsk del av sektoren, eller det er vel egentlig Nordsjøregionen, er 42 gigawatt utbyggkapasitet. Hvis en reduserer kostnadene med ytterligere 30%, 143 gigawatt kapasitet. Europas ambisjon for den regionen her, 400 gigawatt. Og da blir det store spørsmålet, hvordan kan vi som energinasjon ta del i den utviklingen som skal skje i Nordsjøen, og hvordan kan vi som teknologinasjon ta del i den utviklingen som skal skje for å redusere kostnadene, sånn at de 400 gigawatt blir konkurransedyktige. Hvis en ser på bruken av norske ressurser, vannkraft og naturgass spesielt inn i en sånn modell, så er vi heldige at vi har vannkraft med reservoir som kan lagres, vi har naturgass med enorme rørledninger som er blant Europas største energilager faktisk. Hvis vi ser på igjen et øyeblikksbilde i 2050, det her er Nordvest-Europa uten Norge, og det her er vind, det er solkraft og netto last. Så det her små humpene her er solkraft, og en ser hvorfor vind er mer attraktivt enn solkraft når det gjelder å forsyne Europa med fornybar energi. Nettoen, det er det som er igjen etter at vind og sol har dekket det. Så ser vi den norske vannkraften. Og den blå er produksjon, og den grå er eksport. Måten den blir kjørt på i en sånn verden, det er at den går på fullt i 30 gigawatt, og så plutselig går den til null når vinden blåser og solen skinner, og så går den opp igjen. Per i dag er ikke det mulig å kjøre norsk vannkraft sånn, men Atle Harby som kommer senere i dag vil si litt om hva som skal til for å nærme seg et sånt bilde som det her for å kjøre norsk vannkraft. Det interessante er at du ser litt av det samme bildet. Ja, bare klikker igjennom. Med naturgassen. Igjen så ser du den norske naturgassen uten karbonfangst og lagring, og den norske naturgassen med karbonfangst og lagring og uten karbonfangst og lagring. Og du ser litt av bruken som Europa vil ha for norske energiresurser, koblet opp mot vinden og sola, sånn som de fortynner systemet. Igjen så er ikke det mulig kanskje å kjøre norske gasskraftsystemet fra 0 til 40, 50, 60 gigawatt på 12 timer, men det er nesten mulig med de gassrørledningene som vi har i dag. Det ligger faktisk en sånn kapasitet i de gassrørledningene, men i dag, og særlig i dag, så går det jo helt fulle til Europa. Så de aller fleste dager i året, frem til 2030, så vil de gassrørledningene gå fulle uansett. Etter 2030, når Europa har begynt å få en mye større andel fornybar energi, så vil det kunne ligge en enorm kilde til fleksibilitet i norske gassrørledninger, som da har litt mindre gass, og en økt verdiskaping igjen for Norge. Tidsmessig. Når det gjelder rollen til naturgass, for å si litt om den også, det er en rapport som vi ga ut tidligere i år. Den tar for seg utviklingen globalt, et referansescenario der vi egentlig fortsetter dagens politikk. Jeg tror vi havner rundt 4 grader gjennomsnittlig temperaturøkning. Eller hvis vi ser på referanse med avansert fuelcelleteknologi for hydrogen, så er det her global utvikling for naturgass. Eller hvis vi ser på Paris-politikk med karbonfangst og lagring av avansert fuelcelleteknologi, eller Paris uten karbon, kun med karbonfangst og lagring, eller Paris uten karbonfangst og lagring. Det som vi ser da, at hvis karbonfangst og lagring globalt ikke blir en teknologi som blir kommersiell i løpet av de neste 10 årene, så vil gassetterspørselen i verden, hvis vi skal nå Paris-målet, nå toppen rundt 2030, og deretter avta. Den vil ikke forsvinne, men skal vi nå Paris-målet, så vil gassen sin rolle i den globale energimiksen avta fra 2030. Hvis en ser på Europa, så er det klart at naturgass er litt mer under press enn i resten av verden. Det er fordi mange land ønsker å være selvforsynt. De ønsker å fase ut norsk og russisk gass, og de ønsker å forsyne energisystemet med fornybar. Vel, det vi ser akkurat i dag er jo at vi eksporterer naturgass for 4 milliarder kroner hver dag, og har rekordhøye priser for naturgass, og Europa får ikke nok naturgass. Så i det her ligger det et lite paradoks, at Europa planlegger energisystemet sitt for å bli uavhengig av naturgass i et 20-årsperspektiv, men i dagens system, med så lite fornybar som vi tross alt har i dag, så får ikke Europa nok
naturgass. Det her tror jeg kommer til å bli en kjempeutfordring for Europa. For Norge, igjen, ja, hvis vi ser på våre ressurser for naturgass, så kan vi fylle røra fram til 2030. Mellom 2030 og 2040 går naturgass i røra. Skal vi forsyne Europa med naturgass etter 2040, må vi antagelig finne ny naturgass. Og det tror jeg mange som ikke er klar over, at den verdien som i dag er 4 milliarder kroner eksport per dag, ekstraordinært høyt, vel å merke akkurat nå, den kan forsvinne fra rundt 2040. Så verdiskapning i Norge, bare for å runde av med det, jeg vet ikke om jeg har brukt opp all tiden min, men jeg tenkte egentlig å åpne for litt spørsmål og være heller litt forsiktig på tidshoff. De økonomiske analysene som vi gjør, viser at det er svært vanskelig å erstatte verdiskapningen fra olje og gass. Det er avgjørende at ny teknologi tar over den rollen. Når vi ser på hvilke teknologier som kan være med og fylle det gapet, vi har puttet det her inn i våre økonomiske modeller, som ser på alle sektorer i økonomien og ser hva skjer med norsk økonomi hvis du fjerner olje og gass. Det skal bli vanskelig å nå den økonomiske veksten som ligger til grunn i perspektivmeldingen til Finansdepartementet uten enorme strukturelle endringer i økonomien. Dessverre så ligger ikke det åpent ute hva slags forutsetninger som ligger i perspektivmeldingen til Finansdepartementet for å nå den økonomiske veksten som er skissert i den. Så vi har leket oss litt med noen sektorer, og vi har puttet inn hydrogen for eksempel, produsert av vannkraft, elektrolyse og av naturgass. Og det vi ser da, det at hydrogen er en av de teknologiene som kan medføre strukturelle endringer på en sånn måte at verdiskapingen ikke kan opprettholdes som i dag, men i hvert fall nærme seg noe av det vi har i dag. For det er helt klart i norsk økonomien så har vi en ekstraordinær verdiskaping basert på olje og gass. Mangel på ren energi, igjen midt inne i den diskusjonen som vi ser i norske samfunn i dag, trenger vi ren energi? Skal vi nedskalere energibruken? Vel, for norsk økonomi så vil tilgangen på ren energi være det viktigste kriteriet for å opprettholde økonomisk vekst. Hvis vi begrenser tilgangen på ren energi fra bioenergi, fra vannkraft, vindkraft, hydrogen, så vil det bremse veksten i norsk økonomi under alle rimelige forutsetninger. Ren energi er en innsatsfaktor i det aller meste av den økonomiske aktiviteten vi har i dag. Hvis en tenker at en skal ha en tjenesteøkonomi fremover, vel, den tjenesteøkonomien den leverer i stor grad tjenester til industri og vareproduserende sektor. Så hvis en tenker seg at en ikke har industri og vareproduserende sektor, som kunne vært alternativ fremtid, men tilsvarende verdiskaping, så er det også enorme strukturelle endringer som må til for at de tjenestene skal kunne leveres til noen som har bruk for dem. Tenker jeg runde av der, med hydrogen som en liten joker. Det store problemet med hydrogen er jo at per i dag så er det jo ikke en etterspørsel etter hydrogen som tilsier at vi kunne produsere de volumene av hydrogen som vil erstatte olje og gass. Og det blir veldig spennende å se hvordan den etterspørselveksten kommer i årene fremover. Takk. Tusen takk. Jeg tror vi har så mange spørsmål at vi ikke rekker å ta dem. Dette var ekstremt spennende. Og vi skal jo fortsette denne diskusjonen etterpå, men vi har rett og slett fått så mye å tenke på at vi trenger en liten pause. Jeg vet ikke om dere er klar over det, men dagen i dag er faktisk en merkedag. Det er fordi at akkurat i dag, 6. oktober 2021, så er det faktisk 25 dager igjen til klimatoppmøtet COP26 i Glasgow startet. Og hvor mange av dere som er her i salen har vært på en COP? Ja, ganske mange. Og da husker dere kanskje bekymringer som stod skrevet i ansiktet på mange av oss som kom hjem fra COP15 i København i 2009. Og dere husker kanskje også lettelsen, ja, nærmest liksom den lykken som man kunne lese av ansiktene på alle som var til stede i Paris i 2015. Og så er vi jo mange som håper da at klimatoppmøtet i Glasgow vil skrive seg inn i historien med like fete typer som klimatoppmøtet i Paris. Og hva skyldes denne forsiktige optimismen? Jo, det er jo det som vi har blitt fortalt her i dag, blant annet at vi har teknologien som trengs for å få til en grønn transaksjon. Men når vi ikke tar jubelen på forhånd, så skyldes det
at det likevel ikke er enkelt å ta dem i bruk. Og neste taler har forsket på folkelig motstand og politisk mobilisering de siste 20 årene. Og hun skal ta tak i noen av vår tids store paradokser når hun snakker om folkelig motstand og grønn teknologi. Vær så god, Kristin Strømsnes, professor ved Institutt for sammenlignende politikk ved Universitetet i Bergen. Beate sa innledningsvis at vi lever i dilemmaenes tid, og det er mitt utgangspunkt. Jeg vil si litt om de mange paradoksene som preger natur, miljø og klimakampen i Norge. Og et sånt paradoks er nettopp dette, at samtidig som det hersker bred enighet om nødvendigheten av et grønt skifte, at energi må produseres og transporteres frem til forbrukerne på nye, mer klimavennlige måter, så opplever vi også stadig folkelig motstand og mobilisering mot produksjon av ny grønn energi. Paradokset så vi også for eksempel i valgkampen, og særlig etter rapporten fra FNs klimapanel, så lå alt til rette for at dette skulle bli den store valgkampsaken. Og det ble det for så vidt også. Valgforskerne snakket om et klimavalg, men uten at de tydeligste klimapartiene kunne innkassere den store seieren. Vi ser også paradokser i motsetninger som oppstår og i allianser som dannes i miljø- og klimakampen. Naturvernbevegelsen, miljøvernbevegelsen og klimabevegelsen er alle del av den samme grønne bevegelsen. Men det er langt fra sånn at disse alltid trekker i samme retning, og at det er enighet om hva de grønne løsningene består i. Og på den andre siden så ser vi ofte underlige allianser som oppstår, strange bedfellows, som de sier på engelsk, der den folkelige motstanden for eksempel kan inkludere alt fra friluftsentusiaster og naturelskere til klimaskeptikere på ytterste høyre fløy. Så hva handler alt dette om? At alle vil ha miljø- og klimavennlig politikk, men ingen er villige til å betale prisen for det. Hva består denne folkelige motstanden i, og hvordan kan vi forklare den? Dette med folkelig motstand mot klima- og miljøvennlig energiproduksjon er ikke noe nytt fenomen i Norge, og heller ikke motsetningene som vi ser innad i den grønne bevegelsen. Noen av de mest intense politiske aksjonene vi har hatt i landet har nettopp vært rettet mot utbyggingen av grønne energiformer. Hvis vi skal gi et veldig grovt riss av natur- og miljøvernets historie i Norge, så kan vi begynne midt på 1800-tallet med fjellturismen, det som gjerne blir kalt Nikkersadel, som var opptatt av den uberørte naturen, ofte som et symbol på det genuint norske, og som ofte hadde en litt sånn naturromantisk tilnærming, som også har vært et grunnlag for det senere engasjementet, for eksempel knyttet til vassdragsvern. Det klassiske naturvernet var særlig viktig på begynnelsen av 1900-tallet, med en rekke vernetiltak og fredning av natur- og dyrearter. Og i 1960-årene med etableringen av nasjonalparker. Men fortsatt var naturvernet å regne for et elitefenomen. Og det var først på 1960-tallet at naturvernet fikk et gjennombrudd i samfunnet og opinionen som sådan. Og fra 1960-årene så ble også forurensningsproblematikken tydeligere, noe som gjorde at miljøvernbegrepet oftere ble tatt i bruk. Den største kampen for natur og miljø i Norge, den fikk vi fra slutten av 60-tallet og frem til kanskje begynnelsen av 1980-tallet, da kampen sto om vannkraftutbyggingen. Og det var en rekke
kamper knyttet til utbygging av vassdrag i disse årene. Men særlig Mardøla-aksjonen i 1970 og alt i aksjonen omtrent 10 år etter var omfattende og intense. Og med Mardøla-aksjonen så oppstod en sterk allianse mellom en sterk natur- og miljøbevegelse og lokale bygdefolk, lokalsamfunn. Og for første gang ble sivil ulydighet også tatt i bruk i naturvernkampen. Det samme så vi også i Alta-aksjonen. Denne ble en av de mest omfattende aksjonene vi har hatt her i landet, med hele repertoaret av aksjonsformer tatt i bruk. Fastlenking, sultestreik, teltleir, okkupasjon av statsministerens møterom, for å nevne noe. Og det ble satt inn politistyrker mot aksjonistene i et omfang som vi vel ikke har sett lignende til hverken før eller siden. At vi fikk disse intense kampene knyttet til vannkraftutbyggingen i Norge, kan også ses på som et paradoks, og noe som står i kontrast, for eksempel til hvordan miljøkampen artet seg i nabolandet i Sverige. Der stod kampen om atomkraftverk, og der vannkraften ble holdt frem som ren og miljøvennlig energi, og noe en burde satse på. Fra 70-tallet så kommer det som valgforskerne har kalt for den grønne konfliktlinjen i norsk politikk tydelig til syne. Særlig oljeblokkaden i 1973-74 bidro til en aktualisering av spørsmålet om energiforsyningen. Og debatten dreide seg fra stort sett å ha handlet om vannkraft til også å handle om atomkraft, olje og kull. Diskusjonen om atomkraftutbygging ble aldri like intens i Norge som i nabolandet. Men også her var det underskriftsaksjoner og folkemøter og protester i lokalsamfunn der det var planlagt eller snakk om utbygging. Men etter Harrisburg-ulykken i 1979 så var denne debatten lagt død i Norge. Når det gjaldt diskusjonen rundt olje- og gassutvinningen, så har denne vært mangslungen. Hvis vi skal trekke et veldig forenklet og grovt bilde av det, så handlet det i begynnelsen mye om naturvern knyttet til farene for biologiske ressurser i norske farvann. Så gikk det i økende grad over til å bli et spørsmål om forurensning og frykten for oljesøl ved en ukontrollert utblåsning, og til å handle om klima, CO2-utslipp og bruk av fossil energi. Men også om de spesielle utfordringene knyttet til utvinning i spesielt sårbare områder som Lofoten, Vesterålen og Senja. Klimakampen i Norge fikk vel for alvor far fra 2000 og fremover. Og en av de mest markante politiske aksjonene her er vel Natur og Ungdom sin aksjon mot bygging av gasskraftverk, der de blant annet tok seg opp på taket av stortingsbygningen og firte ned et stort banner der de krevde stopp i utbyggingen. Og det var også en aksjon som reiste viktige spørsmål om sikkerhetstiltakene rundt stortingsbygningen. Så vi ser altså at folkelig motstand knyttet til energiutbygging ikke er noe nytt. I tillegg til at energiutbygging og energiomstilling innebærer interessemotsetninger mellom ulike grupper i samfunnet, så ser vi også ofte at det er interne motsetninger innenfor den grønne bevegelsen. Der naturvern, miljøvern og klimaengasjement står mot hverandre, og der det er uenighet om hva de grønne løsningene består i. Og ikke minst så har vi sett dette i diskusjonen om vindkraftutbygging. Så fra at vindkraft lenge ble framholdt som ren, fornybar, miljøvennlig energi, så oppstod det
plutselig en massiv folkelig motstand etter hvert som utbyggingene skjedde, og folk så at her var ikke det snakk om sånne koselige vindmøller som man ser på postkort fra Holland, men svære anlegg som krevde tilførselsveier, store arealer, som produserte lyd og lysglimt, som var visuelt dominerende og som gikk utover lokalt natur og miljø. Det mobiliserte motstand, både gjennom Facebook og sosiale medier, men også ved bruk av aksjonskanal og tradisjonelle virkemidler, som fastlenking og vardebrenning og mer virkemidler som man også har sett før. Men også med enda mer uortodokse framgangsmåter. Temperaturen tidvis vært veldig høy, og det har vært lav grad av tillit til politikere, staten og det offentlige. Og ikke minst så vi dette utspille seg på Frøya. Samtidig som vindkraft er et tydelig eksempel på et spørsmål der miljøvern og klimakampen står mot hverandre, så er det nettopp disse diskusjonene som er innad i miljøbevegelsen om hvor mye natur og miljø en skal være villig til å offre for klimakampen. Det er ofte snakk om uopprettelige endringer, der det blir stadig mindre igjen av den uberørte naturen. Og psykologene snakker gjerne om klimaangst og økosorg for å forklare litt dette dilemmaet, der denne økosorgen, sorgen over naturen som forvitrer og ødelegges, mangfoldet som forsvinner, kanskje er noe mer konkret, og dermed også lettere å engasjere seg i enn en mer abstrakt bekymring for klima som endrer seg. Så hva handler alt dette om? Er det kun et utslag av det som gjerne kalles NIMBY, not in my backyard, at alle vil ha et grønt skifte, men at ingen vil ha utbyggingen i sitt eget nærområde, at ingen er villige til å bære byrdene av det grønne skiftet? Og det er naturligvis en del av bildet. Det er ofte først når en ser anleggsmaskinene rykke inn, og vindturbinen reiser seg, at den blir klar over hva inngrep det snakker om og hva det faktisk betyr. Og at det dermed oppstår en lokal mobilisering er kanskje ikke så rart. Og samtidig tror jeg det er for enkelt å bare avskrive dette som en sånn egoistisk NIMBY-tankegang. Og det er heller ikke bare snakk om en lokal motstand. Det har også vært mobilisert i områder der det ikke eksisterer konkrete planer om utbygging, og der det ikke bare handler om eget turterreng. Mobiliseringen kan også illustreres med at det kom inn om lag 5000 høringssvar på NVE sin utgreiing om vindkraft i Norge. Og det kan illustreres med etableringen av organisasjoner sånn som Motvind. Så det er langt fra bare en lokal mobilisering, og det er heller ikke bare i aksjonskanalen at vi ser denne motstanden. Så fra å handle om lokale interesser, har vindkampmotstanden i økende grad blitt et nasjonalt spørsmål med nasjonal organisering. Jeg tror det er særlig to kjennetegn ved det norske systemet som er viktig å ha i mente for å forstå hvorfor vi får denne folkelige motstanden. Det ene kjennetegnet er den sterke lokale samfunnsorienteringen vi har i Norge. Norge er fortsatt et land som er relativt lite urbanisert, folk lever tett på naturen, og der bygdene og det lokale selvstyret står sterkt. Og ikke minst der sentrum på periferidimensjonen fortsatt er en svært viktig skillelinje. Det har også tradisjonelt vært sånn at distriktspolitikken og økopolitikken i Norge har vært knyttet tett sammen. Det som gjerne betegnes som norsk populisme.
Og nettopp denne sterke lokale orienteringen ser vi også tydelig igjen i en rekke andre spørsmål knyttet til miljø og klima. Som diskusjonen om gruveslam i fjordene, i diskusjonen om det som ble kalt monstermastene, altså kraftledningene der man hadde bunadskledde demonstranter som protesterte. Og for så vidt ser vi det også igjen i bompengeopprøret og fergeopprøret. Og også i vindkraftmotstanden så er det nok en oppfatning av at det nok en gang er bygdene som skal bære byrden. Så det handler med andre ord om dilemma mellom storsamfunnets behov for energi, for elektrifisering og lokalmiljøets ønske om å bevare lokalt miljø og nærmiljø. Et annet viktig kjennetegn ved det norske systemet er det tette forholdet mellom staten og sivilsamfunnet som vi har, som i stor grad er bygd på tillit. Norge er fortsatt et land der interessegrupper og berørte parter spørres til råd og tas med i når beslutninger fattes. Det er noe som også sikrer legitimiteten til beslutningene, og er med på å forklare det høye nivået av tillit som vi har i landet. Og dette står også i kontrast til det som har vært situasjonen i en del av vindkraftutbyggingssakene, der lokalsamfunnene ikke føler seg hørt, der informasjonen man har fått ikke alltid har stemt overens med sånn som ting faktisk har blitt, og der folk har følt seg overkjørt. Og så er det selvfølgelig spørsmålet om hvordan ulike interesser skal veies mot hverandre når politikken skal utformes. Hvor stor innflytelse interessegruppene skal ha på politikkutformingen. Men sånn som det norske systemet er, så tilsier det at den ikke skal være så liten. Så hvordan håndterer man sånne interessekonflikter, sånn at det kanskje blir mindre bråk? Her tror jeg det er snakk om en god porsjon med kløkt og godt politisk håndverk, der ulike verdier må veies mot hverandre. Og jeg tror det er særlig tre sånne verdiavveininger eller utfordringer det er snakk om. Den første utfordringen er å gjennomføre det grønne skiftet uten at dette i for stor grad går ut over natur og miljø. Og det handler blant annet om å tenke miljøvennlige løsninger hele veien, ikke bare i sluttproduktet, men også i anleggsfase, produksjon og så videre. Og at man tar naturverninngrepene med i regnestykket. Og i store deler av landet så er det mulig at prisen da rett og slett blir for høy. Det er i alle fall en diskusjon. Den andre utfordringen er å få til en grønn omstilling som er rettferdig, der byrdene ved utbyggingen av grønn teknologi også må fordeles rettferdig. Og der det ikke er sånn at noen hele tiden føler at de bærer byrdene ved det grønne skiftet. Og en tredje utfordring handler om medvirkning og demokrati. Folk må gis kunnskaper om hva inngrepene faktisk består i, og hva konsekvensene blir. Og de må tas med når beslutningene fattes. Norge er et land der ulike interesser er vant til å bli involvert, og at de høres i beslutningene. Utfordringen er naturligvis her at demokrati er noe som også krever tid, og det er det man ikke har for mye av. Men prisen kan likevel vise seg å være for høy dersom man ikke går den veien. Okay. Takk for oppmerksomheten. Tusen takk. Atle Harby er seniorforsker i SINTEF og kommer rett fra befaring av vannmagasinene i Sibir. Der han jobber med å se på hvordan man skal redusere utslipp av metan og CO2, som utrolig nok, i hvert fall for mitt ringe kunnskapsnivå, slippes ut fra mange vannkraftverk rundt omkring i verden.
Og Atle er siste innleder før debatten, og du skal gi oss svaret på ett av spørsmålene der påstander og fakta ofte går om en annen, nemlig kan opprustning og særlig utvidelse av vannkraft erstatte vindkraft? Vær så god. Takk for det. Takk for det. Som du sa, så handler dette om også ikke bare oppgradering, som ofte er bare å skifte ut komponenter, men også utvidelse av vannkraft. Kan vi faktisk utvide den slik at den kan erstatte vindkraft eller erstatte det behovet vi har for strøm? Først minner dere på, som sikkert alle i Norge på en måte tar for gitt, men vi har jo ideelle forhold for vannkraft. Vi har mye nedbør, vi har stor fallhøyde, og vi har en masse naturlig innsjøer. Det gjør at Norge er faktisk den syvende største vannkraftprodusenten i verden, og alle land som ligger foran oss, det er store land som Kina, Brasil, Russland, Kanada, USA og India. Så Norge er nummer 7. Og vi har i hvert fall 1600 kraftverk med en masse magasiner og dammer. Vi har 4000 kilometer tunnel i fjellet, hvis ikke litt mer også. Og vi har en enorm lagringskapasitet. Det må vi ha, fordi vi må ha vann til neste vinter. Og vannkraften, nå har vi sikkert noen historikere i salen også, men jeg vil påstå at det har vært grunnlaget for velferdsutvikling i Norge, da, norsk industri, tidlig i forrige århundre. Hvordan ser så fremtiden ut? Det har vi jo fått flere innlegg som peker litt mot. Jeg mener å minnes at Asgeir i hvert fall sa at vi trengte 30 TWh til, hvis vi skulle leve som i dag. Denne plansjen viser litt om at vi må ha til en såkalt omfattende elektrifisering. Det er ikke tall vi har funnet på selv, dette er fra Statnett. Og selvfølgelig så reduserer vi jo energiforbruket hvis vi går over til strøm, fordi det er en mye mer effektiv måte å bruke energi på enn å brenne fossile ting. Og hvis vi i tillegg skal øke kraftforbruket, for eksempel med å produsere hydrogen fra fornybare kilder, eller ha en masse fabrikker som lager batterier og slike ting, så må vi kanskje opp i et enda større kraft for strømforbruk i Norge, da. Så det må vi ha i bakhånd. Vi trenger i hvert fall mer strøm. Så dette bildet her viser hvor gamle våre kraftverk er, og da ser dere at det har en topp. Det er vel bare så vidt kanskje gjennomsnittsalderen i denne salen er bittelitt grann eldre enn gjennomsnittsalderen i norsk vannkraft, men vi ligger der. Og da er det klart at jeg ser ikke så mange ungdommer her, men det vi gjør med vannkraften da, er jo å bytte ut komponenter, så vi får kraftverkene får leve litt lenger da. Og det gjør vi kanskje noen også, vi må kanskje bytte ut et par komponenter vi også, så får vi et langt og godt liv. Hva er så egentlig opprusting og utvidelse, eller OU, som vi kaller det da? Det er litt sånn vanskelig å si OU, det må jo liksom til litt sånn munngymnastikk til, for å si det. Men opprusting, så mener vi som regel bare å effektivisere de kraftverkene vi har, bytte ut noen komponenter, en ny turbin, et nytt løpehjul, et nytt elektrisk anlegg, gjøre de litt mer effektive, og selvfølgelig så har turbinene blitt litt mer effektive siden 1950, når de ble installert kanskje. Og det er opprusting. Men så er det dette med utvidelse. Og da er vi inne på det som betyr å utnytte mer vann, eller utnytte fallhøyden bedre. Og det betyr at da må vi faktisk gjøre et naturinngrep. Vi må overføre mer vann på et eller annet vis. Kanskje vi har fått litt hjelp av klimaendringer, det har blitt våtere og villere, så vi har fått mer vann gratis. Da må vi kanskje øke installert kapasitet, bygge litt større tunneller og så videre. Men utvidelse går altså på dette med enten å få mer strøm ut eller få mer effekt. Jeg skal vise noen eksempler på hva det er. For eksempel i Nedre Røssoga i Nordland, så økte man da installert effekt fra 250 til 350 megawatt, og man fikk ut 11% mer strøm. Men i tillegg så gjorde man noe, et smart grep. Man benyttet anledningen til å bytte litt på hvordan kraftverksutløpet er, slik at man fikk gjort litt større del av elva tilgjengelig for laks, og den faktisk viktige delen av elva, hvor det er store gyteplasser. Så her ble det en vinn-vinn for kraft og miljø. I Lysebotn, nede på Sør-Vestlandet, så hadde man faktisk et pålegg om å gjøre noe, utfase såkalt smisveiset rørgate. Den var ikke dagens standard,
Og man, da har man på en måte en grunn til å gå inn, og man må likevel gjøre noe. Og det tilfellet med mange kraftverk i Norge, da, at det kanskje noe som må fikses på. Og i Lyset så benytter man faktisk anledningen til å lage en helt ny tunnel, og øke innfallhøyden, og flytte på en måte inntaket til et annet magasin. Da. Så her gjorde man dette uten et eneste miljøinngrep. Så i motsetning til Røssoga, hvor man også forbedret miljøet, så gjorde man noe som ikke påvirket miljøforholdene i det hele tatt, men man fikk økt produksjon og ikke minst økt effekt. Det skal jeg komme litt tilbake til da. Så finnes det noen andre muligheter, og da begynner vi å komme inn på et veldig touchy tema. For eksempel i Aura, øverst i, ja, det heter vel i Innlandet nå da, så er det en mulighet til å ta inn mer vann. Men da, å utnytte det eksisterende kraftverk, kan gi ganske stor økt produksjon. Men det vannet kommer fra et verneområde. Er det noe vi vil gå inn i? Det tar selvfølgelig ikke vi som forskere stilling til. Det må våre politikere og folket avgjøre. Men det er selvfølgelig sånne muligheter også, som kommer litt, enda litt lenger inn på dilemma som vi hørte om her i stad. Men det er mulighetene. Hvor stort er så dette potensialet for opprusting og utvidelser? Det var jo noen store aviseoppslag og Dagsrevy-intervju og så videre med professor Leif Lia på NTNU, som mente at det potensialet var veldig stort, basert på undersøkelser av hva som er gjort. NVE, basert på det de kjenner til, påstår at potensialet er sånn ca. 7,6 TWh. Leif Lia sa i sin tid 20-30 TWh, basert på litt gamle data. Tar man hensyn til hva som faktisk er realisert, så ligger det nå på 15-20 TWh. Og da begynner man å nærme seg disse 30 i hvert fall, som vi må ha. Men vi er ikke helt der da. Og så sier Leif Lia at miljøhensyn vil redusere det. Så da bringer det oss over på det vi i Trondheimsmiljøet kaller miljødesign. Og miljødesign av vannkraft. Vi har hatt et helt forskningssenter på miljødesign. Hva all verden er nå det? Jo, det er et fyndord da, som vi fant på når vi skrev søknad. Det må vi bare innrømme. Og sånn er det ofte. Man sitter der dagen før man skal levere inn en søknad. Hva skal vi kalle det her da? Så det ble senter for miljødesign av fornybar energi da. Men det vi mener med det er litt i tråd med det vi har hørt flere snakke om i dag da. Det er en metode å ta hensyn til helheten, altså teknologi selvfølgelig og økonomi. Det ligger alltid i bunn, men i tillegg ta hensyn til både miljøforhold og samfunnsinteresser. Alt fra lokal motstand til andre ting. Og gjør man det i startfasen av et prosjekt, og leter etter de beste løsningene, som kanskje er ikke superoptimalt for hver enkel komponent, men bra nok, eller bra, sånn som dette Røssoga-eksempelet, så kan man faktisk finne gode muligheter som blir en vinn-vinn. Og det tror vi at det er store muligheter også for OU-prosjekter til å gjøre. Man kan kanskje ta inn noe mer vann, ok, redusere bittelitt på miljøforholdene i den elva, men gjør det veldig mye bedre i 2-3 andre, i tillegg til at man får mer kraft. Og ikke minst kanskje mer effekt. Den metodikken er laget spesielt for norske forhold, og for atlantisk laks har vi laget en masse sånne tabeller og sånn som dette er et eksempel på. Da. Men den kan like gjerne brukes på alt andre områder, og det jobber vi litt med nå på å utvide og lage sånn metodikk da, for både samfunnsinteresser og andre miljøforhold. Og den har vært såpass populær at det er ikke juks, men den er faktisk oversatt til kinesisk. Da. De har ikke laks i Kina, altså, men de bruker den for det. Så det er jo interessant. Og da betyr det at da skal ikke våre elver se helt sånn ut. Dette vassdraget har jo da ikke fisk igjen, men det har da sauer som beiter der. Eller jeg vet ikke om de finner så mye ute i elva der da. Jeg tror de bare er på vei over, altså. Men så vil det også være noen steder, og dette er faktisk et sted som myndighetene våre har bestemt, at det kanskje ikke er så lett å få tilbake en levedyktig fiskebestand akkurat her. Litt lenger ned i vassdraget kanskje, ja, men ikke akkurat her. For her er det, må vannet slippes veldig høyt, og det vil gi stort krafttap. Så har man sagt at noen elver og noen steder må vi kanskje akseptere store naturinngrep, hvis man kan kalle det stort naturinngrep, en elv som har fått sauer i stedet for fisk. Da. Det må vi kanskje si at det er da. Så det går ikke overalt, men jeg tror det går mange steder.
Og et eksempel på det i elva Kvina, som en av de to elvene til Sira Kvina kraftselskap nede på Sør-Vestlandet, Sørlandet. Og der har man faktisk tatt inn mer vann, men i tillegg hatt en fokus på å doble laksebestanden ved å tilrettelegge og legge inn kanskje det mest geniale at man har laget en vannbank. Så når det er tørt og lite naturlig vann, så gir man mer vann til elva, slik at laksen får sine gode leveforhold. Men i tillegg så er det nok ekstra vann man har tatt inn til at vi også får 140 GWh ny produksjon da, i eksisterende kraftverk. Så et godt sånt vinn-vinn-prosjekt i tillegg. Vi har hørt litt om taksonomien, så jeg trenger ikke å si, vi har hørt ganske mye om taksonomien, så jeg trenger ikke å si noe om den, men jeg har lyst til å si litt om hva den har å si for vannkraft, fordi at det har vært en lang utvikling. Første utkastet, i hvert fall som jeg så, jeg hadde ikke hørt om taksonomien i 2018, og Paul allerede visste om den. Men når det kom for en dag, så var det mange vannkraftinteresser som skvatt. For der var vannkraft i starten behandlet som et tiltak eller en aktivitet som virkelig måtte bevise at den var bærekraftig, da, i motsetning til mange andre teknologier, da. Så det som har vært fokus på i vannkraft, det er da å bevise at man har lave klimagassutslipp. Og dette har fått vannkraftbransjen til å reagere. Som Beate sa, jeg kommer tilbake fra Sibir, der har vi drevet med det her. Der har vi sammen med et russisk kraftselskap som også produserer aluminium, eller det er det de gjør da. Men de har også bittelitt par små vannkraftverk som gir 70 TWh, altså halvparten av Norges samlet produksjon, for å... Og de er faktisk avhengig av å dokumentere at aluminiumen deres er ren. Ergo ønsker de å dokumentere at strømkilden de bruker er ren. Og det er nok. Det er ganske lite metan- og CO2-utslipp. Det har vi, kan jeg bekrefte, for det målte vi i den kassa som ligger og flyter på vannet der. At det er lave utslipp i Sibir. Men ikke i null, men det må dokumenteres. Så dette tror jeg nå bransjen tar veldig alvorlig, at vi må dokumentere disse kravene da, til klimagassutslipp. I tillegg så er det også et krav om å ikke gjøre signifikant ødeleggelse, blir det en norsk oversettelse, do no significant harm, vesentlig, ja, signifikant, det er sånn forskerord som vi bruker. Men alle mulige avbøtende tiltak skal være implementert, det står det også i vanndirektivet, så argumentasjonen i henhold til det her er å tilfredsstille det som EUs vanndirektiv, eller den norske vannforskriften, da, sier at vi trenger. Og da handler det om at det skal være fiskevandringsløsninger, minstevannføringer, man skal bevare habitater, og så videre. Men det har også kommet inn en klausul, og den ligger også i vanndirektivet, at det er mulig å fravike dette, og ha litt lavere krav til miljø, hvis det er et uforholdsmessig forhold, da, i forhold til nytten av vannkraftproduksjonen og ulempene den har for miljøet. Så det er en åpning da, for at man har litt lavere miljøkrav. Da. Men man må fortsatt gjøre alle mulige kompenserende tiltak. Og så er det masse åpne spørsmål til hva er alle mulige, og så videre. Da. Og det er jo veldig fint for oss som forsker på det her, i hvert fall, for da får vi noen oppdrag da, kanskje, til å hjelpe dem å forstå det. Men dette er da kravene som stilles til vannkraft, og som da er mer spesifikke og strengere enn de andre fornybare kildene. Ja. Og vil det da dreie investeringer vekk fra vannkraft? Det er et åpent spørsmål, men det får vi nok kanskje se i de kommende årene. Da. En annen tema som det har vært en del debatt om i det siste er denne såkalte grunnrenteskatten. Et veldig rart ord da, det kommer fra engelsk, ground, som betyr altså grunnen, altså jordgrunnen. Så det kunne godt ha kalt den naturressursskatt eller naturbruksskatt. Og den skatten den er jo da laget for at man skal betale for å utnytte samfunnets felles naturgoder. Og det er jo flott. Det tror jeg kanskje at de aller fleste mener er riktig. Men så er det slik at den slår litt grann uheldig ut for vannkraft, da. Og det har vel regjeringen bestemt seg for å gjøre noe med, og gjøre det slik at nye vannkraftanlegg for så vidt ikke blir like hardt rammet, da. Men fortsatt så mener vi at det kunne kanskje vært gjort litt mer balansert,
Og da kanskje professor Leif Lias forslag da om at nye utbygginger kanskje bør få fritak fra denne grunnrenteskatten de første årene, for å være sikker på at det blir investert i det vi trenger da. I tillegg så er det slik at alle kraftverk under 10 megawatt, de er fritak fra denne grunnrenteskatten da. Ergo så er det ganske mange kraftverk som er bygget på 9,9 megawatt da. Det er litt som påhengsmotorer på båt, ikke sant? Det er 9,9 hester. Da kan hvem som helst kjøre. Og det er kanskje ikke helt optimalt. Hvis det hadde vært bedre å ha 15 megawatt, så da kunne det kanskje være rett og slett så enkelt som å ha akkurat som privatskatten, ikke sant? Vi har et bunnfradrag som alle får. For de første 10 megawattene slipper du å betale dette for. Da hadde vi kanskje fått det litt bedre. Dette er da noen forslag i hvert fall som har kommet fram. Så må jeg benytte anledningen til å si litt om kraftkabler, for det henger også veldig sammen med mulighetene for opprusting og utvidelse av norsk vannkraft. Og de aller fleste som uttaler seg i debatten om kraftkabler, de snakker om at strømmen bare går den ene veien. Vi kaller det eksportkabler. Så jeg kaller det også importkabler. Fordi med de enorme investeringene og produksjonen av fornybar energi, kanskje minst 5 ganger så mye som i dag, hvis ikke mer, hvis ikke 7, som Europa skal gjøre, så blir det jo perioder, som også Asgeir viste oss, med stort overskudd av fornybar energi, og den blir jo da mer eller mindre gratis. Vi ser jo allerede i dag at den er jo, du får betalt for å bruke strøm noen ganger, ikke sant? Så kan ikke vi hente hjem den da. Og vi har jo på vår side av en kabel muligheten til å gjøre det, fordi vi kan lagre vann i vår vannkraft, vi har de store magasinene, og vi kan selge den tilbake og sende den tilbake når Europa har behov for den, når det ikke blåser lenger, som også Asgeir viste at det vil bli perioder på. Og så er det jo da et veldig lønnsomt klimatiltak, for dette sparer jo oss for bruk av annen kraft, om det er gass, eller om det er i dag, som i dag kan være kull, så sparer det jo det. Man kan heller sende den fornybare kraften frem og tilbake. Og så må vi jo stille spørsmål om disse kablene skal gå fra Norge, eller om den skal gå til Sverige og så videre til kontinentet derfra. Da vil det fortsatt være svenskene som får den såkalte flaskehalsinntekten av det. Og så er det jo slik at hver eneste dag så importerer vi strøm, og vi eksporterer strøm. Så dette er bare et gjennomsnittsbilde fra 2019, tror jeg, at i gjennomsnitt de første timene på døgnet så importerer vi strøm, for da har vi stengt ned vår vannkraft, og særlig fra Danmark så henter vi vindkraft. Det blåser jo ofte like mye om natta som om dagen, men da har man ikke bruk for den vindkraften. Så da henter vi den hjem, og så eksporterer vi kanskje når danskene har bruk for mer enn de klarer å produsere selv fra vind. Og det sparer jo danskene fra å bruke kullkraft, for eksempel. Og slik er det hver dag, og sånn figur kunne jeg vise det for hver måned og hver uke og sånn, det går frem og tilbake hele tiden. Og selvfølgelig ikke den samme hver eneste uke, det har vi jo sett noen eksempler på nå i det siste. Men gjennom dette her så er det ingen tvil om at Norge er allerede et stort batteri som reduserer utslipp i andre land. Det går ikke an å komme vekk fra det. Når, man kan ha rare regnestykker for det, men det er jo slik at her er det fornybar energi som sendes frem og tilbake for å bruke det når det trengs. Og så er det dette med våre muligheter da, og de er veldig store, fordi vi har dette enorme lagringsvolumet som vi bruker en gang i året, for å si det sånn. Vi tapper det ned gjennom vinteren og fyller det opp frem til neste vinter. Går det an å bruke det litt oftere? Og det gjør det. Fordi vi har mange par med store magasiner, og Asgeir har vel sagt at jeg allerede skulle snakke litt om pumpekraft, og det skal jeg gjøre. Og muligheten er jo veldig store til at vi bruker de magasinene vi har som ligger på forskjellig nivå og kan da gjennom mer utveksling med Europa ta vare på overskudd av vind- og solkraft. For eksempel med å bygge mange nye tunneller mellom eksisterende magasin. Det blir det veldig små miljøinngrep av. Det påvirker ikke våre elver, men bare de store magasinene som det er bildet her da. Vi må øke da effektinstallasjonen, sånn som i Lysebotn for eksempel, hvor man økte effektinstallasjonen, for da skal man produsere med samme vannmengde kanskje, men bare halvparten av tiden. Fordi andre halvparten av tiden så tar vi bare hjem fornybar energi fra Europa. Og så må vi selvfølgelig ha et kakestykke til alle. What's in it for me? Jo, det må være insentiver og markeder, det må lønne seg, det må være bra for miljø, det må være bra for klima.
Og får vi til det for begge parter, både sett fra Norge og fra de vi skal handle med, så går det an å få det til. Og dette bildet her, det er jo da ikke fra mulige strømkabler til Europa, men det er fra et kart over gassrørledninger. Det er ikke sikkert det er helt oppdatert engang, men det er ganske mange av de. Og det er helt greit å eksportere fossil kraft til Europa, men å importere og eksportere fornybar, det er visst ikke greit. I manges mening da. Selvfølgelig kan vi fortsatt bruke den til industri i Norge. Det er ikke det vi har sagt, vi skal jo ikke sende kraften ut, vi skal ta like mye hjem, eller kanskje til og med ta mer hjem. Vi kan få enda mer industri i Norge hvis vi vil. For vi kan styre det som vi vil da. Så med det så tror jeg kanskje at hvis vi oppgraderer vannkraften vår og utvider den litt til både mer strømproduksjon og mer effekt, så har vi veldig gode kort på hånda. Ikke i 2023 og 2024. Da kan det hende at vi får problemer som vi hadde i forrige uke, da, og de to foregående ukene med strømpriser som gikk opp og ned. Og jeg forstod at jeg var i Sibir, da, så jeg slapp å forholde meg til det. Jeg brukte ikke strøm. Men jeg var ikke veldig bekymret for at prisene skulle være høye veldig lenge, og det så vi jo allerede 3. oktober, så var systemprisen da, som dere kanskje ikke ser, men jeg er sikker på hvordan den her... Oi. Den var det kanskje. Den gikk da fra 87 euro per megawattime til 20 på 3-4 dager, altså en fjerdedel da. Og sånn går det. Og mange husker kanskje tilbake til i fjor. Da var strømprisen veldig lav, og den vil variere, og sånn vil det være, og sånn vil det være i mange tiår, helt til vi har kommet til den grønne omstillingen er over. Og jeg vet ikke om det blir helt stabilt da heller, men altså, vi må lære oss det at dette vil variere, og noen år blir bedre, og noen blir dårligere, noen dager høy og lav. Helt til slutt så skal ikke jeg si at noen andre må bestemme, men jeg tror det er veldig viktig at vi har inngrepsfri natur, og den er det ikke så veldig mye igjen av i Norge. Dere ser det kartet her, det mørkegrønne er det som er definert som inngrepsfri natur. Finnmarksvidda er det ganske bra, men resten av Norge er det veldig lite igjen da. Og da må vi tenke på at sånne områder som det her, hvor du har da stor smelting fra isbreen ned i dette magasinet her kanskje, rett ned til fjorden her, det er jo perfekt for vannkraft. Det er jo en ferdig vannkraftverk. Men vi skal kanskje la det ligge, for her er det relativt inngrepsfritt, og det skal det kanskje være. Det er kanskje en viktig ting å bevare. Så kanskje vi skal utnytte det vi har enda bedre. Tror i hvert fall vi fra, for å få de gode løsningene, da, så tror vi fra forskningsmiljøen at det er nok aller lureste vi kan gjøre. Så for å svare på det lille spørsmålet om vindkraften er overflødig, om vi fornyer vannkraften, vel, vi trenger mer strøm. Og hvor mye mer enn 30 TWh, det avhenger av politikk og togene som går, som vi har vært inne på, og hva vi skal satse på. Så det er et stort og viktig spørsmål. Hvis vi gjør oppgraderinger og utvidelser av vannkraft, så kan vi få til mye. Da må vi huske på å bruke miljødesign og ta hensyn til både samfunn og miljøinteresser, men vi kan fortsatt komme ganske langt. Og skal vi bygge vindkraft, så må selvfølgelig den også ta miljøhensyn. Så er det sånn at det trengs veldig mye mer effekt og lagringskapasitet og balansekraft i Europa. Vi ser det allerede i dag, men Europa reddes også av at du kan justere både gassproduksjon, og man har en basis av kull og så videre. Det blir ikke nærheten av et sånt bilde i fremtiden, og da snakker vi om etter 2030 da. Men det som skal skje i 2030, det må vi jommen begynne å planlegge og bygge nå snart, hvis vi skal få det til, for det tar lang tid. Både nett, kabler og mer vannkraft da. Og så har jeg satt spørsmålstegn med flere mellomlandsforbindelser. Men skal vi virkelig få utnyttet større kapasitet i norsk vannkraft, så må vi ha det. Og da må vi utveksle, kjøpe, importere og eksportere kraft, som vil være en fordel både for klima og for Norge. Og jeg tror ikke at strømprisene blir noe høyere av den grunn, og de kommer antageligvis til å bli lavere i Norge enn i de landene vi kan sammenligne oss med da. Fordi vi har denne store ressursen av vannkraft, som er dette balansebatteriet. Så svaret er vel egentlig at vi kan ikke erstatte vindkraften med vannkraft, men noe kan vi bare gjøre ved å bygge ut vannkraft, og da må vi også tenke på at vi må selvfølgelig ta hensyn til naturen når vi gjør dette her, men det er fullt mulig. Takk for meg. Tusen, tusen takk.
Du får det jo til å høres så enkelt ut. Ja. Vi skal, vi kommer jo inn på det her nå i, i debatten. Og vi åpner for spørsmål etterpå. Men vi skal over i del 2 på programmet, og det er jo alltid like charmerende når eliten møtes for, for å diskutere utfordringer med eliten. Og det er akkurat det vi skal gjøre nå. For at alle er enige om at vi trenger et grønt skifte, alle er enige om at vi trenger det raskt. Og derfor så skal ikke debatten handle så mye om teknologi, men utfordringene med å ta den i bruk. For selv om kunnskapsgrunnlaget som vi har hørt mye om nå, og løsningene teknisk sett kan være god, så kan nye installasjoner være utformet på en sånn måte at de kommer i konflikt med andre verdier, som for eksempel vern av miljø og natur. Og da oppstår det stadig nye interesser mellom lokale interesser og storsamfunnets behov for grønn energi. Og utrolig nok, etter å ha hørt på Atle, så er det ikke åpenbart for alle at Norge skal være Europas grønne batteri, selv om det er teknisk mulig. Derfor, alle sammen, så skal vi rett og slett gå inn i skjæringspunktet mellom politikk og teknologi. Og dette er jo høyaktuelle spørsmål. Trygve Slagsmål Vedum sa senest i morges at han krevd at Norge skulle trekke seg ut av ACER. Pust med magen, vi skal ikke diskutere Senterpartiet. Men det store spørsmålet som særlig teknologene stiller seg, det er jo håndtere det politiske systemet, behovet for økt tempo i omstillingstakten godt nok. Og hvor sterk lut må vi egentlig tåle for å nå klimamålene? Og til å svare på de spørsmålene så har vi da altså fått, og da skal jeg be dere komme opp i rekkefølge så vi kan få en liten applaus, Anders Elverøy, som opprinnelig er professor i geologi og som opprettet Universitetet i Oslos energi i 2013 og jobbet med energi, klima og miljøspørsmål i Vitenskapsakademiet i mange år. Ja. Og så har vi Magnus Korpås, som har masse titler, en helt fantastisk CV, men jeg kaller deg bare professor i elkraft ved NTNU. Ja. Så har vi, også, er vi også så heldige å ha Heidi Nordby Lunde, som går på sin tredje periode som stortingsrepresentant for Høyre. Hun er erklært liberalist, men det som er ekstra relevant her i dag er at Heidi var tidlig ute og jobbet med brukergenerert innhold. Og noen husker kanskje at Heidi Nordby Lunde i flere år var best kjent som Vampus, Norges kanskje mest innflytelsesrike blogger. En tidlig influenser som da på en måte kjenner makten både innenfra Stortinget og utenfra. Ja. Og så har vi Espen Barth Eide, som både er tidligere og, kan vi nesten slå fast, påtroppende minister. Stortingsrepresentant som de siste årene har vært energipolitisk talsmann for Arbeiderpartiet, og som akkurat nå er aktuell som både utenriksminister, klima- og miljøminister, olje- og energiminister og sikkert flere ministerposter samtidig. Han får en liten applaus. Og da kan dere sette dere ned, skrev Espen. Du har fått fri noen timer fra Hurdalssjøen for å være her, og i går landet dere skolepolitikken. Klima- og energipolitikken er ikke ferdigformulert i regjeringsplattformen enda. Hva tar du med deg inn i regjeringsforhandlingene fra det du har hørt her i dag? Nei, dette er jo veldig relevante problemstillinger som jeg kjenner igjen, og som jo går rett inn i egentlig enhver politikers streven med å forsøke å forene hvordan man lykkes med det grønne skiftet, skape arbeidsplasser i en verden som endrer seg, og ha med seg folk på den omstillingen. Og da er det jo en del dilemmaer som er av typen helt ekte, reelle dilemmaer, for eksempel mellom natur og klima, som er sanne, ikke sant? Altså det er klart at i noen sammenhenger vil et vindkraftverk både være nedbygging av natur, og en forbedring av tilgangen til ren energi, og hvordan vekter du de mot hverandre.
Og da tenker jeg at heldigvis så får vi jo da en del hjelp etter hvert, at det lages metoder for å kunne regne på dette. Mitt parti er jo tilhenger at vi i tillegg til å måle CO2-utslipp også måler naturinngrep da, gjennom et slags naturregnskap, slik at du kan liksom sette en pris på det. Men så har du på den andre siden så har du da alle de spørsmålene som, for å si det høflig, ikke utelukkende er basert på kunnskap. Men hvor liksom det oppstår alternative fortellinger til den virkelige fortellingen, og som gjør at det er ganske vanskelig å bygge en bro da, mellom måte, noe som er mer eller mindre gjenkjennbart i observerbar virkelighet og den debatten som går. For eksempel forestillingen om at kabler er eksportkabler, mens per definisjon en kabel går begge veier, kommer an på hvilken vei man sender strømmen, og rent faktisk så går det begge veier hver eneste dag, eller hvert eneste døgn og over deler av året. Og der har jeg litt personlig erfaring med at det er en spennende utfordring, og for å si det sånn. Jeg er veldig forsiktig med ordvalget her. Ja. Men så tenker jo jeg da at fakta må ha makta. Så etter en og døy så er mer kunnskap bedre, og derfor gjelder det å lene seg på solide kunnskapsmiljøer, og så gjelder det også å skjønne at du krever litt sånn klok politikk i å få ting til å fungere, fordi det er ikke noe tvil om for eksempel forholdet til vindkraftutbyggingen, at det gikk litt over stokk og stein. Altså det var en tid hvor alle var for, ikke sant? Nesten alle partiprogrammer hadde vindmøller på forsiden, og alle syntes det var kjempebra, og det gjaldt å subsidiere det inn, og så når de først begynte å komme, så kom det veldig fort, og så ble det veldig mye motstand, og det tok nok, tror jeg, liksom politikerstanden i sin alminnelighet brukte for lang tid på å skjønne at ikke all den motstanden var bare ekstrem populisme, men en del av det var også basert på en reell opplevelse av tap, og da må du håndtere det på bedre måter enn man har gjort i dag. Så alt jeg har hørt i dag er relevant, det er det korte svaret. Vi skal komme tilbake til både forskjellen mellom påstander og fakta, og også på en måte skifte i vindkraft, holdningen til vindkraft etterpå. Men aller først, bare lyst til å høre Heidi Nordby Lunde, det har vært ekstremt spennende foredrag, og hva var det du beit deg spesielt merke til? Ja, altså jeg synes det har vært to retninger her for så vidt. Det ene er jo det faktabaserte innholdet av behov og løsninger som vi har. Altså den ene som er den faktabaserte vitenskapelige tilnærmingen på hvilke behov vi har, og selvfølgelig da hvordan klare å forankre både det vi trenger å forankre for å få til den omstillingen vi alle skjønner at vi må gjennom, men samtidig da unngå de fallgruvene som vi har vært gjennom. Og jeg bet meg merke i den clash av verdier, eller verdensbilder, som ny teknologi og endringer ofte basert på teknologiens og vitenskapens premisser. Ikke sant? Det var det vi innledet med. Ikke på kanskje folks opplevde behov eller muligheter. Og da var det jo som Kristin Strømsnes sa her, altså man kan nok gi sin tilslutning til noe på et stadium hvor man ikke ser de faktiske inngrepene. Det er først når gravemaskinen står der at du skjønner hvilket inngrep dette kan føre til, og du får da en folkelig forankring i motvilje mot motstand. Så da er det jo, alle ser det vitenskapelige grunnlaget for at ja, dette må vi i fellesskap klare å gjøre på vegne av globen, men det er ikke den nimbismen, not in my backyard. Det er en reell, som Espen var inne på, en reell opplevelse av tap, og kan vi ikke gjøre dette på en bedre måte? Det er det jeg tror vi politisk også har lært, men burde ha lært i så mange omganger. Og så er det da, som du var inne på, Beate, på bakgrunnen i dette her med sosiale medier, at dette her får jo nå en kraft. Når du har en folkelig motstand som møter et sted i et lokalmiljø som binder seg opp mot andre folkelige aksjoner, og så får du plutselig en motkraft som faktisk får signifikans, siden vi skal bruke det vitenskapelige språket. Vi skal komme mer tilbake til det etterpå, men la oss bare ta en runde først. Magnus Korpås, du er jo vindkraftforsker, og du har fått mye juling, og det skal vi også snakke om senere. Men bare aller først, hva er det viktigste læringspunktene du tar med deg fra det vi har hørt i dag? Dette er jo ditt fagfelt. Ja, jeg jobber jo med fornybare energisystemer, så jeg forsker både vind, sol og vann, og det som skal til for å balansere vind og sol i europeisk skala. Jeg har jobbet med vindkraft i 22 år, og jeg har gjort noen observasjoner i løpet av den tida.
I starten så ble det jo, ble jo vindkraft ledd av, fordi det var så dyrt og så smått og puslete. Og i det øyeblikket vindkraft på en måte vokste seg voksen og faktisk ble lønnsomt, så ble det også veldig vanskelig å få utnyttet videre. Da kom motstanden. Så det var en veldig rask dreining i det faktisk begynte å bli lønnsomt. Så først så var det gærent fordi det var for dyrt, og så ble det en trussel fordi det var veldig billig. Ja. Hva var det mest spennende du tok med deg herfra? Fra dagen her i dag? Nei, det har vært en veldig, veldig interessant seanse. Jeg ser at i EU, så når de jobber med den taksonomien og det vanndirektivet, så er det klart at det som vi ser på altså, det som er problem for oss der, det er jo, ok, hva slags forhold blir det for naturgass og vannkraft, som er ekstremt viktig for oss. Mens i EU så er det jo på en måte, da har du på en måte sol og vind er veldig innenfor, og det er på en måte løsningene, og så er vi litt usikre på de to andre kildene. Og så hos oss så har vi på en måte store problemer, så som jeg ser det, med å finne en plass til vindkraft i det løsningsrommet. Da. Så jeg tenker, altså det som bekymrer meg litt, det er at om vi på en måte gir opp landbasert vindkraft nå, så kommer vi til å få det, så kommer vi til å møte det ved neste runde, når vi skal implementere andre teknologier som ikke bare er at det kommer strøm ut av stikkontakten, og den ikke kommer fra noe sted. For det gjør den jo. Anders Skjelbred, jeg vet at det er en bekymring du også deler. Og da vi snakket sammen i går, så etterlyste du en forståelse for at det egentlig ikke er en klimadebatt vi som er den store samfunnsdebatten. Det er egentlig en energidebatt. Hva tenker du etter å ha hørt innledningene her nå? Ja, altså, vi snakket det før, og det er klart at altså, når det gjelder klimaomstillingen, så er jo, må vi også ta inn over oss at 75% av utslippene kommer fra energikildene. Slik at skal vi løse klimaspørsmålet, så må vi jo gå til egentlig energisystemet. Altså, det hjelper ikke å drive med alle småting. Det er jo den store utfordringen, hvordan vi produserer energien vår og bruker den. Og det å kvitte oss med de fossile og gå over til elektrisitet, som vi har sett tabeller og kul, det vil også senke utslippene, slik at det er der det store utfordringen, de store volumene ligger, å endre det. Men altså, det som jeg synes kommer til å huske, og det har jeg husket lenge, fordi jeg har hørt foredragene til Asgeir over lang tid i sammenheng vi har hatt i undervisning, det er jo dette flotte kartet over kabler og nett i Europa. Og det bør jo være en hjemmelekse som du kan ta med deg, Bart Eide. Altså, det er jo det eneste kart. Altså, hvis man skjønner det, og samtidig så vet man at Holland og Belgia må for eksempel plassere over halvparten av sitt areal med vindmøller for å kunne overleve på fornybar, så er det egentlig, du snakker om en læringskurve, så er det kartet til Asgeir. Det burde vært pensum til alle sammen, alle politikere og alle motstandere, for å vite at skal vi få det til å fungere, så må vi ha ACER, men vi må også faktisk ha et tilgang til de arealene som produserer kablene, så hjelper ikke. Så egentlig da, så blir man nesten, jeg var jo mot EU både 72 og 94, men nå er jeg for EU, det er klart. Du, du skal få lov til å komme tilbake til det her, men bare en ting. Ja. Vi må også ha tilgang til arealene som produserer kablene og nettet, ellers hjelper det ikke. Vi skal komme tilbake til det, men det her er jo en debatt som i stor grad er preget av at det er mange som
virkelig streve. Jeg sier ikke at det noe vond mening bak, men det veldig mange som strever med å vite forskjellen på hva som fakta og påstander. Og det gjelder jo også det med kabler, så vi skal bare rydde opp i to sånne kjernespørsmål. Og Magnus, det første går til deg, fordi diskusjonen om kabel og nytteverdien av kabler, hva er det som er riktig? Blir det høyere strømpris, eller blir det ikke? Ja. Hadde jeg kunnet spådd hva strømprisen ble, så hadde jeg gått inn i energifinans og ikke vært kraftmarkedsprofessor. Så jeg kan ikke si det med sikkerhet, nei. Men jeg kan si hva som påvirker prisen. Nei, fordi ja. her er det er to, ja. forskjellige verdene. For du har NVE som sier at prisen vil bli lavere og mer stabil. Og så har du de store forbundene blant annet som sier at kabler fører til høyere strømpris. Ja. Hvem har rett? Ja, NVE med sine beregninger har kommet fram til at det er sannsynlig at over tid så vil strømprisen øke med ca. 2-3 øre sammenlignet med en situasjon hvor vi ikke hadde hatt de to nye kablene. Det er vel omtrent det samme som også Statnett har regnet seg fram til. Dette her er gode fagfolk. Ofte utdannet på mitt institutt, så jeg stoler ganske bra på de tallene der. Så det er en svært moderat økning over tid. Det som også de analysene viser er jo at strømprisvariasjonene kommer til å bli større. Og det har vi bare sett i løpet av denne perioden vi har vært i nå. Men det er jo med en ganske stabil gjennomsnittspris, men store variasjoner opp og ned. Og i fjor så hadde vi gratis strøm over lang, lang tid. Og det var ikke mange som klaget over det. Og i år så er det av mange ulike årsaker høy strømpris over relativt lang tid. Og vi må huske på at det er ganske kort tidsrom sammenlignet med de 15 årene vi har tilbake oss med lav strømpris. Og de 20 årene som kommer fremover, hvor det skal bygges ut veldig, veldig mye mer vind og sol på kontinentet. Så du kan ikke, så prisen kommer til å, bare for å, vi skal på en måte få med oss, vi trege trøndere også skal forstå det, så strømprisen, den vil variere uavhengig av om det blir utenlandskabler eller ikke? Strømprisen vil variere mer med, ja, altså den vil, fra dag til dag, så vil vi få større strømprisvariasjoner med kabler, men over sesong så vil strømprisvariasjonene bli mindre, slik at vi blir mindre sårbare for at det er lite regn over lang tid, for eksempel to tørrår på rad uten utvekslingskapasitet, som vi begynte med i 1963 mot Sverige, ville ikke være bra, særlig hvis ikke vi tåler å bygge ut noe selv. Ja. Uansett trenger vi mer kraft. Det er det vi trenger. Og det bringer oss egentlig ganske raskt over til den norske vindkraftdebatten, som er jo elefanten i det norske rommet. Og Heidi Nordby Lunde, hele den her vindkraftdebatten, den eksploderte jo egentlig mens ditt parti var på vakt. Man var, som Espen Barth Eide var inne på, for vindkraft, og så plutselig var alle imot vindkraft. Og hva lærte dere av det som satt med regjeringsmakten, og hva kunne dere gjort annerledes? Ja, det er jo egentlig flere læringer her, og heldigvis så kom jo også Olje- og energidepartementet ut med en stortingsmelding i 2019 som tok tak i utfordringene. Og litt av bakgrunnshistorien er jo at under den forrige regjeringen, uten at dette er noen plassering av skyld, men under den forrige regjeringen så var det faktisk veldig høy oppslutning, blant annet lokalt, om å bygge mer vindkraft, fordi at man så for seg at dette skulle bli den nye inntektsområdet til kommuner gjennom eller på bakgrunn av erfaringene fra vannkraft, som jo har gitt kommunale inntekter, som har gjort at du har hatt veldig, veldig rike kommuner i noen steder, på egentlig litt på bekostning av naturinngrep som er i kommunene ved siden av, som ikke har hatt vannfallet. Det er en debatt vi sjelden har tatt i Norge. Så det var et stort ønske fra lokalområder om å bygge ut vindkraft. Så tok det altså så lang tid fra ord ble til handling, at det skjedde jo
som Strømsnes var inne på, at man så gravemaskinene komme og begynte å forstå hvilket naturinngrep dette kom til å bety. Og det gjorde at man også over tid fikk en mulighet til å bygge folkelig motstand, som nettopp ikke bare var de som ble direkte berørt, men som forplantet seg også til andre områder som ikke var berørt, men ikke minst knyttet de berørte områdene sammen i noen kanskje litt som Facebook-grupper og noen grupperinger. Så fra at man hadde en veldig stor oppslutning om dette, til at Stortinget i 2015 faktisk hadde et flertallsvedtak på at man ønsket en nasjonal utredning av hvor man skulle bygge ut vindkraften til, til at det tre år senere var nødvendig å gå inn og stoppe utbygging og komme med en ny stortingsmelding som tok ut noe av dette. Så lang tid tar det før man klarer å bygge den folkelige motstanden, til at så kort tid tar det før man snur i så viktige og grunnleggende debatter. Så skal ikke jeg gå inn på om noen av de, at det var klokt at det tok så lang tid, og at man dermed har stoppet noen prosjekter. Det kan godt være, men den debatten tar jeg ikke her, for det er jeg ikke kompetent til, rett og slett. Men at vi da sa, ok, vi stopper dette, så tar vi nå en diskusjon om noen områder, men så er vi også veldig tydelige på at det må gå kortere fra ord til handling, fra man faktisk har tatt en demokratisk fattet lokal beslutning, til man faktisk gjennomfører en utbygging. Men så er heldigvis nå da, som vi også hørte si her, at det er mulig å designe, og teknologien er der til å designe og gjøre ting på en annen måte, som kanskje kommer oss nå til gode, nettopp på at du ikke får den inngripen i norsk natur som man tidligere trodde at man ville få. Men la oss si det sånn, det er ikke bare, altså, nå ble det vist noen veldig gode prosjekter her, på eksempler hvor det kan skje. Det er ikke alle steder det kommer til å være sånn, og vi trenger kraft da. Men Espen, for lokal forankring er i hvert fall viktig, men vi hadde den, og så glatt den. Ja. Espen, det finnes jo en sånn reell debatt mellom klima og natur, og hvordan kan man vekte bortfall av natur opp mot klimagevinsten? Er det mulig å regne om bortfall i natur i tall? Ja, det må vi lære oss, og vi er nødt til å ha, altså, vi er nødt til å finne gode metoder på å sette en pris på naturen, altså bokstavelig talt en pris, en kostnad, og den må selvfølgelig vektes mot naturtype, fordi myr er mye mer verdt enn gråstein, liksom. Så det kan ikke være likeverdig areal, så du må ha en metodikk, og derfor har jo vi foreslo et naturrisikoutvalg som skulle liksom begynne arbeidet med å finne ut hvordan man praktisk gjør det. Det er mye vanskeligere i teorien enn CO2-utslipp, fordi at altså det, CO2 er CO2, på en måte, så det er vanskelig å løse det, men det er lett å forstå hva det er. Altså, naturinngrep er så mange forskjellige ting, men det er vi nødt til å gjøre. Og så må vi da, litt inspirert av taksonomien og mye av det som nå kommer til oss likevel fra EU, lære oss å si at disse tingene må, altså du skal oppnå A, men du skal ikke gjøre unødig skade på B. Og det er lett å si, og så må du finne ut hva betyr det i praksis, og hvor går grensen da? Fordi problemet er jo at fornybar energi enten krever det areal, eller så er det atomkraft. Altså, det er ikke fornybar, men at utslippsfri energi er enten atomkraft, eller det krever areal, for sol, vann, vind krever areal til sjøs og til lands. Det kommer du ikke bort fra. Så du må på en måte få en bedre pakt med naturen, hvor du faktisk låner mer areal, men hvor du gjør det med lavest mulig naturkostnad. Da. Og den er selvfølgelig mer enn null, men lavest mulig. Og for eksempel i deler av kontinentet bygger man jo vindmøller rett ved siden av autobahn. Altså det er stygt fra før, liksom. Kan det bare bli litt styggere. Du setter ikke midt inn i nasjonalparken, du setter det et sted hvor, som på en måte allerede menneskene tatt i bruk. Og vi har jo da, du kan også tenke deg at du kunne utnytte fabrikktak og kjøpesentertak og andre sånne arealer som ingen synes er spesielt vakre fra før, til for eksempel solcellepaneler, ikke sant? Altså at du prøver å redusere konflikten med naturen gjennom å tenke på den måten, selv om det kanskje ikke er det helt optimale stedet utenfor maks virkningsgrad. Og det er den type ting man må lage regnestykke på. Ja. Og det er sånn som i 2020-årene må vi lære oss dette på en god måte. Og en som... Jeg har veldig lyst til å si en ting til om kabler som ikke ble nevnt, hvis det er lov. Vi tar det etterpå. Anders, for det er nemlig det er en som har på en måte sett på tallene, som har regnet på hvor store arealer man faktisk trenger for å få til denne fornybare revolusjonen. Du har tallene foran deg, men du sier at du også ser hva tidsklemma er, for at det her haster jo. Hva er din tidsklemme? Altså, tidsklemme for å lukke det såkalte karbonvinduet er 30 år. Og det gjør jo at
man kanskje ikke har den tiden til fulle demokratiske prosesser, for å si det rett ut. Det kommer ikke i havn med de enorme endringene som skal til for å komme til havn i 2050. Uansett demokrati eller taksonomi eller finansmarked, det er 30 år, og det er en annen. Vi kan godt ta mer med dette på. Men altså, vi har regnet litt på. Jeg regnet et gjennomsnittlig energiforbruk for en europeer. Den ligger på ca. 100 kWh per dag. Og konverterer vi dette her til areal per de fornybare kildene, så kan vi regne med litt, det litt avhengig av hvordan vi regner såkalt power density, men det kan vi diskutere. Men enhver europeer trenger ca. 500 kvadratmeter solareal, eller alternativt et mål med vindareal, eller med vann, litt avhengig av hvordan det regner, mellom 20-40 mål. Og bioenergi er jo også ekstremt stor. 10-40 mål for å produsere den energien du trenger per dag i Europa. Så det er egentlig enorme arealer som må legges ut. Og som vi vet, vi har høstet energien under bakken, da har vi ikke sett den, og så akkurat vi sier, nå får vi en rett i fleisen, både vindmølle og en gravmaskin, og da går det opp for oss at hva vi egentlig driver med, og så kommer motstanden. Men vi må også se at fornybar kraft, da vi innførte en ny konkurrent til oss selv for å høste ressurser fra jordens overflate, og det er ikke alltid like pent. Og det er den debatten som må gå, og politikerne, og vi skal hjelpe dere, og få det til, altså, men uten at vi må være villige til å se en gravmaskin og vindmølle, så kommer vi i hvert fall ikke Europa i havn. Heddy, håndterer det politiske systemet omstillingstakten godt nok? Altså, vi har et pent demokratisk framdrift, men utifra tidsklemmen på 30 år, så er faktisk dette, var det jeg prøvde å si, at da må vi ha ACER, og vi må ha også tilgang til landområdene operasjonelt, og ikke diskusjonsprosesser rundt knyttet til saken her. Så kommer vi ikke havn, altså. Men svaret på spørsmålet ditt er jo både ja og nei. Altså, politikere, vi har en tendens til å av og til gå foran, både på, altså normativt i noen saker, men ofte så løper vi etter, for eksempel i teknologisk utvikling. Men her har vi et område hvor jeg tror at vi ser at tiltak og teknologi er i ferd med å møte hverandre, så jeg veldig optimistisk her på vegne av fremtiden. Og da har jeg lyst til å si at ja, altså, hvis du tar beregninger ut fra i dag, og dette kan, jeg vet at dere kan mye mer om dette enn meg, på hva jeg som europeer har behov for av kraft per dag, så vil jeg også da slå et slag for EU igjen, og jeg må bare ta litt høyde. Jeg er leder i Europabevegelsen, så hvis noen har lyst til å bli medlem, si fra. For rundt 10 år siden, eller i 1999, så kom det Internasjonale Energibyrået med en beregning som viste at elektroniske dibidutter, når de var plugget inn i veggen, men sto i standby-modus, så slapp det ut like mye CO2, eller forbrukte like mye enn verdens flytrafikk, globalt til sammen. Først 10 år senere kom EU med sin envattsdirektiv, som gjorde at du ikke fikk lov til å produsere eller importere elektroniske komponenter i Europa, eller internt i EU, som slapp ut mer enn 1 watt, og nå er det også halvert. Og det betyr jo at man har jobbet regulativt med hvordan man produserer varer. Nettopp, så det er den samme dubiditten, og dere ser ikke forskjell, så de som etterlyser de grønne arbeidsplassene, etterlyser noe som er usynlig. Fordi det endret globale verdikjeder så usynlig at de produktene er grønnere i dag, slipper ut mindre, og det er jo den veien vi går. Men vi har gått enda raskere, og norsk industri sier jo også det at politikerne i Norge henger etter. Og der skal jeg ha selvkritikk for det, på vegne av, jeg skal kanskje ikke, Erna liker sjelden at jeg tar noe selvkritikk på vegne av henne, for å si det sånn. Men altså, selvkritikk på vegne av det politiske miljøet, for vi ser at gjennom regulativer, gjennom mer korrekt prising av både naturressurser og innsatsfaktorer, så får vi en bedre teknologiutvikling. Og da er jeg litt uenig, eller jeg er litt tilbake til den badekar-algorien. Jeg tror vi stopper der. De to må fungere sammen, finansmarkedene trenger ikke to som dren i badekarret, de trenger bare en, men det forutsetter en korrekt prising av innsatsfaktorene, da får du den endringen.
så kan dere fortsette akkurat den diskusjonen om badekaret i middagen etterpå. Espen, vi har jo fått grundig dokumentert at vi trenger å bygge ut mer kraft, og vi har fått grundig dokumentert at selv om vi oppgraderer og utvider vannkraften, så vil det ikke være nok. Vi må ha vindkraft. Og så vet vi sånn historisk at utbygging krever lange prosesser. Det var vel Einar Dørum som sa at gjennomsnittlig tid fra man på en måte bestemmer seg til man har bygd et vannkraftverk, den prosessen har tatt mellom 16 og 20 år normalt sett. Og nå vet vi at vi har ikke så mye tid. Samtidig snakker Arbeiderpartiet om et rettferdig grønt skifte. Vi har 8 år på oss fram til 2030. Hva skal Arbeiderpartiet gjøre nå? Bare først si at det, jeg skal svare på det, men veldig enkelt spørsmål. Bare først si at det har ikke alltid tatt tid, fordi at Sam Eide besøkte Tyssedal i 1906 og bestemte han skulle bygge kraftverk og karbidfabrikk, og det var ferdig i 1908, så det var ikke det svært kraftverk, så det har ikke alltid tatt tid, men det har tatt mer og mer tid jo mer avansert vi har blitt. Så det nettopp fordi man har prosesser og sånn. Men ikke sant, vi trenger et krafttak for kraft, og det må gjøres ikke sant, nettopp for å unngå den altså, du må ha gode prosesser, men du må også ha helhet. Du må etablere en slags mer eller mindre sant bilde av hvor mye energi vi kommer til å trenge, forklare hvorfor vi trenger det. Vi skal først bygge mye ny industri som treffer det grønne skiftet, slik at vi har noe å leve av når folk ikke kjøper olje og gass lenger. Og i tillegg til det, først bygge industri og så kraft. Nei, du må kraft. Nei, altså du må kraft og industri samtidig. Altså for det hjelper ikke å ha industrien uten kraft, så du må ha synkrone prosesser for kraft og industri. Men i tillegg skal du. Men da er spørsmålet, Espen, hvordan skal du på en måte få opp tempo? Men det er det jeg svarer på nå. Altså, liksom, så du må først få en forståelse at du både trenger kraft i nye ting, men også til elektrifisering av eksisterende ting. Og da må det gå mye fortere. Og det må det være en slags sånn, en hovedfortelling som du må få med deg folk på. At for å skape arbeidsplasser for fremtiden, og for å kunne gjennomføre dette grønne skiftet, så kommer vi til et helt annet trykk. Og så må det gjøre tydeligere kobling mellom kraftutbyggingen og bruken. For det som forsvant litt, og det kan vi alle ta, dette er ikke egentlig skyldfordeling, men det som forsvant litt i en ren markedstenkning, var at det var ikke åpenbart for folk at det var en sammenheng mellom den nye vindparken og arbeidsplasser som de kunne se igjen. Så du må tydeliggjøre de koblingene litt mer. Det løser ikke alle problemene, det er jeg veldig klar over. Men vi er nødt til å gjøre noe, for ellers så går ikke dette opp. Men jeg skal stille et annet spørsmål med det samme vi er inne på det her, for at det er jo store deler av venstresiden av fagbevegelsen som mener at for eksempel at Norge ikke skal være en del av et stort, regulert europeisk marked. Og det her, det er jo egentlig kloke mennesker. Hva skyldes den her totalt ulike oppfatningen? Det er jo dessverre er det jo nedarvet sånn grunnfortelling i norsk EU-motstand som ble skapt i opptakten til 72 og som aldri slapp taket, altså som egentlig må forstås i en særlig historisk kontekst, men som har blitt liksom vedlikeholdt, og det er en fortelling om altså norsk renhet og skittne utlendinger med tvilsomme motiver og deres lakeier i Norge, og den fortellingen dukker opp i mange sammenhenger. Den kan dukke opp i vindkraftdebattene, den kan dukke opp i kabeldebatter, og det er en utfordring vi har. Den er jo ikke, altså USA var jo nylig styrt av en som hadde det som grunnteorem på alle spørsmål, men dette er en utfordring man må stå opp og ta den debatten om at sånn er det ikke, sånn henger det ikke sammen, og det finnes intelligente, velmenende mennesker i andre land som har omtrent de samme ønsker og motiver som oss, og som har funnet ut at det er bedre å samarbeide enn å lukke hvert eneste land inne. Og vi er jo da et av verdens mest integrerte land. Det er vel ikke noe land som er så integrert i EU som Norge, inkludert ingen EU-land. Ikke sant? Så vi er så dypt koblet, fordi vi har en liten åpen økonomi, eller en mellomstor da, åpen økonomi, og veldig spesialisert. Så vi eksporterer veldig mye, importerer veldig mye. Og takket være EØS-avtalen så går dette opp da. Men vi må den blir stående, for å si sånn. Ja. Spontan applaus. Det her er jo en debatt som er ekstremt betent. Ja.
Og Magnus, da vi snakket sammen og du hørte at det her skulle streames live, så ble du rett og slett litt betenkt, og du sa at det her er jo en debatt som har en bekmørk side, som blant annet du fikk oppleve som da vindkraftforsker, som jeg kaller deg da, i forbindelse med saken på Frøya. Og hva var det som skjedde? Ja, altså... Det som skjedde var at det skjedde egentlig ingenting, og det er en grunn til det. Det var når de avis- og mediesakene sto på som verst for et par år siden, og jeg kjente på det at her er det veldig mye som kommer litt skjevt ut, og det er veldig mye informasjon om vindkraftens fordeler som ikke kommer fram da. Og så må jeg også innrømme at jeg var litt irritert over tonen i debatten. Jeg synes ikke den var veldig hyggelig. Så jeg forfattet et innlegg som var et sånn motinnlegg mot motstanden. Som jeg sendte til mine medarbeidere i kommunikasjonsavdelingen på NTNU. Og jeg sendte det også til, det var før helgen da, midt på sommerferien, sendte det til NRK Ytring. Og så tok hun i kommunikasjonsavdelingen kontakt med henne, sa at ja, dette er kjempebra innlegg, Magnus. Det er flott skrevet og alt sånt, men... hvis du sender det, så må du regne med å bli på en måte vindkraftsakens sånn ansiktsutad. Og da kan jeg fortelle deg at det kan ha noen konsekvenser for hvordan du har det fremover. Ja, ja. Riktig. Så jeg trakk det. Ja. Og bare for å forlenge det, fordi Heidi Nobelunde, den her kraftige og hatefulle mobiliseringen som forsterkes av algoritmer, og som gjør det vanskelig og stadig vanskeligere å skille mellom fakta og påstander, er det et demokratisk problem? Svaret på det er jo åpenbart ja. Selvfølgelig er det et demokratisk problem, men jeg tror at vi av og til har en tendens til å peke på algoritmer som hovedårsaken til problemet, men jeg tror at inngangen til denne debatten er en klokere innstilling, for det er jo nettopp altså den underskuddsmodellen som vi startet med, hvor vi har en oppfatning om at offentlig aksept av vitenskap og teknologi beror på, og jeg elsker at vi kaller når folk flest, kaller vi lekfolk, bare sånn for å være sikker på at de føler at det blir stemplet som litt dumme, at det er lekfolks manglende forståelse av vitenskapelig innhold. Det er kanskje nettopp at dersom vi, som da sier at vi ønsker en faktabasert debatt, går inn i debatten med det utgangspunktet, så mister vi det folkelige engasjementet. Og selv om vi alle er opptatt av faktabasert debatt, så er mine fakta, altså det er beklagelig å måtte si det i dette hus foran denne forsamlingen. Det handler ikke alltid om å ha rett, men å få rett. Og det så vi jo blant annet i EU-kampen i 74 og i 94, mener jo jeg, med mitt ståsted. Men hvis jeg diskuterer med nei til EU-folk, så vil jo de si at de fikk jo rett. Og at det ble en folkelig tilslutning til det. Så dette kan jo forsterkes av de algoritmene, og det forsterkes gjennom at de miljøene nå treffer hverandre bedre på internett og gjennom disse algoritmene. Men jeg tror det har noe med grunntonen i debatten også. At dersom jeg mener at du tar feil, så har jeg en tendens til å stemple deg som kanskje litt dummere. Du har ikke forstått Høyres program. Vi har ikke forklart politikken vår godt nok. Vi tar ikke utgangspunkt i at her kan vi faktisk være uenige, og det handler ikke om at man ikke forholder seg til fakta. Det handler om at det du er i ferd med å gjøre faktisk påvirker mitt liv, min familie, min omkrets, og jeg er uenig at det skal skje sånn. Det handler ikke om fakta, det handler om følelser. Anders Elvred, jeg vet at du er veldig utålmodig. Du mener at vi har ikke tid til denne debatten. Du mener at vi trenger slags overnasjonal styring for og klare det her at vi trenger å ta store grep. Ja, nei, altså, det er kommet en rapport i et sånt vitenskapelig
vitenskapsakademisammenslutning i ASAC, hvor vi med, som da klart sier ifra at altså, skal vi rekke å lukke det såkalte karbonvinduet, så må vi få en mye, mye raskere takt. Dette har Lars Valle vært med på skrevet. Og hvis vi tar dette ut i det som foregår, så kan vi se at over 50% av verdens energi brukes i Asia. De er det største utslipp, det er den største endringen. Dette er land i utvikling. Og skal vi kunne løse klimakrisen, den er global, så er det egentlig å få gjort noe med den primære energiproduksjonen. Altså vi vet at et kraftverk i Polen produserer omtrent like mye CO2 som Norge slipper ut. Altså det er de store aktørene, og skal vi nå elektrifisere transportsektoren, vi skal få elektrisitet inn i bygningene, så er det akkurat som Asgeir viste, det er et betydelig stort behov for ny kraft, for ny vei. Og dette har vi 30 år på. Jeg gjorde et raskt overslag i dag. Hvis vi skal følge opp IAs optimistiske analyse av fornybar, og legger oss på et pent forbruk per person, så trenger vi bortimot 20 millioner vindmøller fram til 2050. Så det er sånne enorme omstillinger og investeringer som må gjøres. Dette har vi 30 år på, og det kan vi ikke snakke oss til å få gjort. Det er det som er mitt poeng. Ellers må vi leve med en høyere temperatur i 2050. Og det er det jeg prøver å si at i Europa har vi potensialet med ACER. Vi må ha arealene for de små landene i Europa. Og så da produserer veldig mye den maten vi kjøper. De kan ikke da avse alt sitt område til sol- og vindenergi. Vi må få et overnasjonalt samarbeid i Europa, og det gjelder også globalt for å komme i havn. Vi kan godt ha dette over, vi har hatt over en normal industriprosess over 100 år, hadde sikkert gått helt fint med finans og diskusjoner og demokrati. Men jeg tror ikke at vi løser det til 2 grader på 30 år med den farten vi har. Og Espen Barth-Eide, vi har jo møttes, og du har møtt mange her, og vi vet at du er en utålmodig mann som forstår det her godt. Men nå er du i ferd med å inngå et ekteskap med en som har litt bedre tid, kanskje. Hva gjør du nå? Du garanterte oss akkurat at EØS-avtalen skulle bestå. Kan du si det samme om ACER? Altså, jeg tror ikke jeg skal gå inn i hva vi snakker om akkurat nå, men akkurat i forhandlingene. Men poenget er at europeisk energisamarbeid kommer til å bestå, og vi har jo vært med i dette i mange... Altså, vi var jo med å bygge det opp. Altså, dette er jo et sjelden godt eksempel på at ordet EU... tilpassning er riktig, det er nemlig at EU tilpasser seg til oss, altså EU lærer av Norden, og kopierer egentlig den enorme nordiske suksessen som kraftutveksling har vært. Da kan jeg si det jeg hadde lyst til å si, da, det er at når vi snakker om det er et øre eller to opp i pris, så for det første er det da varierer over sesong, og det vil ta av nett noen topper og sånn. Men poenget er jo at det gjør norsk vannkraft uendelig mye mer verdt, fordi at Norge da, når du har koblet til andre land, så kan du selge vannkraften når den er dyr, mens de som har vindkraft må selge den når det er billig. Så de er liksom dømt, altså vi kjøper fra dem bare når vi gidder, nemlig det er billig, og så selger vi tilbake dyrt. Det er et veldig rart land å begynne motstanden mot dette i. Akkurat det landet som tjener uten tvil mest på det. Altså jeg ville begynt et annet sted enn akkurat i Norge som bare har en win-win. Men det betyr at det kommer noen inntekter vi kunne fordelt annerledes, og i prinsippet, ikke at jeg sier at vi gjør det, men altså man kunne jo i prinsippet tenke på å da ta de toppene av inntekter og beskatte dem på en annen måte og fordele det til folk, slik at ikke den enkelte bruker sitter igjen med den kostnaden som AS Norge åpenbart tjener penger på. Men ikke sant, det er veldig viktig å skjønne hvordan dette fungerer i vår sammenheng, og derfor er det flere argumenter for den samarbeid hvis du er norsk enn hvis du ikke er det. Andre har andre argumenter, nemlig at du kan avkarbonisere og du får mer stabilitet og sånne ting. Men altså til spørsmålet ditt, det er ikke mulig uten, men så synes jeg også, jeg er jo enig, jeg har dårlig tid, men det er jo ikke sånn at ACER løser dette, fordi det er jo ikke et overnasjonalt organ som kan pålegge noe som helst, altså det er jo et nasjonalt privilegium i EU for hvert enkelt land å bygge ut det de vil av kraft, og så la være. Sånn, dette er et koordineringsorgan for å få protokollene til å funke, men det er altså Tyskland og Frankrike og Italia og Norge og Danmark og sånn som bestemmer hva de vil bygge ut, og det er forblitt et nasjonalt anliggende, så hverken motstanderne eller de ivrigste tilhengerne har rett i at vi nå har opprettet en slags overnasjonal myndighet som pålegger deg utbygging, det har man ikke, og de som sier det tar feil. Riktig. Nå har hele panelet har bedt om ordet, men det er jo en fantastisk forsamling her også. Er det noen som har spørsmål eller kommentarer til det som har blitt sagt?
Der har vi en kar, og da må du passe på å snakke I mikrofonen, sånn at også dem som følger oss på stream får det med seg. Og så må vi høre hva du heter og hvor du kommer fra først. Jeg heter Einar Ruggerud, jeg kjemiker og ansatt på Universitetet I Oslo. Jeg synes jo dette har vært en veldig spennende debatt, veldig mye fornuftig og klokt som har blitt sagt, men det på en måte, det snakket om vindmøller som en elefant I rommet, jeg vil jo kaste frem det med kjernekraft. Altså, vi så jo det bare det han Torgeir viser frem, at når det strupes I Tyskland, så øker det I Frankrike. Og vi har vel nå hatt et veldig norsk perspektiv på diskusjon, og så har vi et europeisk, men så har vi liksom bare nevnt en forbisetning verden ellers, og dette et globalt problem. Så jeg vil bare lure på hva panelantene egentlig da har å mene og tenke om dette med kjernekraft. Kommer det eller kommer det ikke? Det jo ikke en fornybar kilde sånn som vi ser det, men vil det bli løsningen nærmest som en mekanisk operasjon? Jeg tror vi tar flere spørsmål, og så samler det kloke panelet det opp. Det flere som ønsker å... Vær så god. Det Odd-Rikard Valmot I Teknisk Ukeblad. Jeg har lyst til å legge til litt av det Einar tar opp her, det med kjernekraft. I Sverige og I Danmark så åpnes det nå for ny teknologi I kjernekraft. Russerne faktisk de som har kommet lengst. Amerikanerne forsker en del. Franskmennene har kanskje glemt hva de gjorde I gamle dager. Og jeg synes jo det litt synd at vi som har hatt kompetansemiljø på IFE og som hadde mye kjernekraftkompetanse har på en måte lagt ned virksomheten på målstreken. Vi har jo hatt muligheten til å være med å bringe det her fremover, og den kjernekraften vi snakker om nå, fjerde generasjons kjernekraft, den såkalt walk away safe. Og den liten, og den kan puttes overalt der det kraftbehov. Det var mer et innspill enn et spørsmål. Jeg tror vi må ta en runde på kjernekraftet, folkens. Jeg vet ikke, Anders, vil du svare kort på det? Jeg kan svare kort også, synes jeg skal få et innspill fra naboen her. Altså, det som interessant at I denne IA-analysen som kom nå I vår, så har de oppgradert kjernekraft globalt fra 5-11%. Men når du leser teksten, så går det med silkeføtter over det de skriver. Og det som interessant at I stedet for så oppgraderer de bioenergi til 20% av den globale energimiksen I 2050. Og det synes jeg altså egentlig et paradoks, at vi altså skal låne karbon fra jordens overflate, fra planter og gras. Og så har vi altså kjernekraft som kan brukes som den kraften. Og dette synes jeg et paradoks, og jeg tror nok at dette at IA veldig opptatt av bioenergi. De kan bruke den eksisterende teknologi. Den av forskjellige årsaker ansett som nullutslipp, han jo ikke det. Og så det ser ut som de bruker en sånn balansekraft I systemene sine. Og det synes jeg skummelt. Og da har vi hatt altså gass, og jeg helt sikker på at når dette begynner å gå for folk, hva man egentlig har prøvd å slippe ut I karbon fra jordens overflate, så ser man at atomkraft faktisk altskillig mer miljøvennlig enn å bruke våre kjære planter og busker. Magnus Korpås, du enig I det? Altså, jeg har ikke regnet så mye på bio, det vel noe av de få tingene jeg har holdt meg litt unna. Men jeg har jo jobbet på IFE, på Halden-reaktoren, så det jo et godt forhold til kjernekraft fra den tida. Det som utfordringen med kjernekraft vel først og fremst pris. Altså det dyr strømkilde. Og det går an å bygge, og det kan godt hende at det nødvendig å ha kjernekraft globalt og også I Europa og at det kan være billigere enn en del andre ting men jeg tror ikke det spesielt billig å begynne å tenke på å bygge ut kjernekraft her det tror jeg ikke globalt
Vi skal begynne å runde av, fordi vi må jo også få tid til Hans-Petter Gravers lille oppsummering til slutt. Heidi Nordby Lunde, hvis vi på en måte skal prøve å oppsummere debatten, og så skal du få lov til å avslutte, Espen Barth Eide, hva tar du med deg herfra? Flere ting, egentlig. Altså, en ting den optimismen som jeg føler at blant annet på grunn av hva som kommer gjennom EU. Det det ene. Det andre jo at jeg synes jo både Rommetveit og Harby viser fram modeller for mer... Altså bedre forankring, altså Harby på den ene siden gjennom da å ha en klima- eller miljødesign i eksisterende prosjekter som gjør at det kanskje kan bygges på en bedre måte fremover. Rommetveit som hadde vel noe fra Bergen som viste til at hvordan du kan få befolkning med deg på å inkludere på en annen måte. Så det jeg optimistisk på. Det eneste jeg vil advare litt mot i all den tid vi alle anerkjenner at dette haster, vi alle utålmodige, så det å prøve å punktere demokratiske prosesser for å få dette gjennom, nettopp for å få den allmenne aksepten og tilslutningen vi trenger for å få det gjennom, fordi det kan røre ved krefter som gir oss et tilbakeslag som for det første stopper den utviklingen vi helt avhengig av å få, men enda verre kan være enda mer undergrave demokratiske prosesser, men demokrati i seg selv, særlig på dette vippepunktet vi står på nå i Europa, hvor vi ser at det krefter som rører på seg, som vi ellers ikke vil være bekjent av. Og det derfor, når vi skal omstille oss både så raskt, så må vi gjøre det faktisk så sakte at vi får folk med oss, for vi har rett og slett ikke råd til å få folk mot oss. Det kan få helt andre konsekvenser for Europa, men ikke minst også for klima og miljø, hvis vi ikke klarer det. Og det bringer oss over til tema som vi ikke har berørt i dag, men det jo veldig mange som peker på at hvis vi skal få til denne her omstillingen, så trenger vi et sterkt lederskap, og vi trenger et sterkt politisk lederskap. Og Espen Barth Eide, det jo en lissepassning til deg. Får vi et sterkt lederskap? Ja, selvfølgelig. Jeg tror vi trenger nå, eller det jeg sikker på at vi trenger nå, det å sette noen veldig tydelige mål, altså både på utslippsreduksjoner, altså 55% minst innen 2030 og netto null, og så faktisk regne ordentlig, altså så å si at det gir et gjenværende karbonbudsjett, og det bare det vi har, og så må du ta det ned på sektornivå og år i hvert land, ikke sant, slik som, og det kommer nå, gjennom klimaavtalen med EU, så kommer det, og det betyr at da har du, vi har jo sagt, og min sjef Støre har sagt at vi skal altså bruke karbonbudsjettering, akkurat som vi bruker vanlige budsjetter. Da får du også en karbonbudsjettkonferanse, hvor man da må diskutere om for eksempel dieselbilister på Østerdalen skal få slippe ut litt til. Da må du, det helt greit, da må noen andre ta de utslippskuttene slik at regnestykket går opp. Så du må få dette inn i de økonomiske modellene. Det blir en kjempestor omstilling, men det fullt mulig. Og så må du være ærlig på dette med arealbehovet på fornybar, ikke sant? Og ha prosesser som tar det innover. Dette ikke småtterier, det svære greier, det krevende. Vi må utnytte havet det vi kan. Det et stort potensial i å gjøre en del av dette til havs. Det reduserer ikke arealbehovet, men det litt mindre konflikter, men det ikke null. For det folk som fisker og bruker hav også, så du må også håndtere det på en best mulig måte med altså havvind og havsol, for eksempel, og hydrogenproduksjon der ute. Men det avlaster litt. Men det krever at du tenker helhetlig og sammenhengende om dette, og tør å si at målene har noen følgekonsekvenser. Da. Og så hadde jeg lyst til å si at jeg tror heller ikke atomkraft i Norge en problemstilling lenger. Vi har jo for øvrigt bidratt til atomkraftutviklingen i verden veldig mye fra IFE, men altså ikke i Norge. Men jeg håper jo ikke det så mange flere som tar en sånn energivendig beslutning om å avvikle atomkraft før de har alternativ på plass. Så de som allerede har en verdikjøde inkludert system for prosessering av brukt atombrensel og sånn, bør jo fortsette med det inntil videre. Og så det nok prisen som dreper det til slutt, men jeg tror vi må kanskje oppgradere tenkningen litt om det, og man må si helt riktig at fjerde generasjons atomkraft, altså den nye runden med saltsmeltereaktorer og sånn, noe helt annet enn Tjernobyl, med veldig lav risiko og en helt annen type yield. Så det kommer nok, men jeg tror ikke det kommer i Norge. Så det betyr, kjære alle sammen, at vi må forberede oss på mange år med mange lokaliseringsdebatter. Og et, hva skal jeg si, høyt konfliktnivå som må håndteres på en klok og god
måte. Altså, jeg er enig i dem. Du kan ikke sette demokratiet til side. Det går, hver gang man prøver det, så går det gærent. Altså. Det har liksom, det har ikke funket før, det kommer ikke til å funke nå, eller, så vi må gjøre det med folk. Ja. Så alle tilhengere av det opplyste eneveldet, det blir ikke noe av noe heller. Da gjenstår det for meg å takk for veldig, veldig gode innledninger. Takk for spennende og litt overraskende spørsmål. Og takk til et veldig modig panel. Og så gir jeg ordet til presses Hans Petter Graver. Takk for meg. Ja, tusen takk til dere alle for gode foredrag og en god debatt og en god møteledelse. Det er vanskelig å oppsummere rikdommen og nyansene og alt vi har hørt i dag, og særlig i løpet av 5 minutter. Og jeg står jo mellom en forsamling og maten, så det er en utsatt posisjon å stå i også, så jeg skal fatte meg i korthet. Men jeg synes jo det at det er, hvis jeg skal oppsummere det jeg har fått ut av dette her, så har vi jo dels hørt om betydningen av forskjeller i perspektiv og forskjellen mellom den vitenskapelige rasjonalitet og behovsrasjonaliteten til de som ting angår på det lokale planet. Vi har hørt om til dels motstridende og til dels uforenlige mål, som for eksempel konflikten mellom klima og miljø som av og til er der. Vi har hørt om det grønne skiftet og markedet og EUs rolle og taksonomien og hvordan man får harnessed, sier man på engelsk, altså salet om finansmarkedet til å bli en kraft i omstillingen. Vi har hørt om politisk handling og makt og motmakt, og vi har hørt om fakta og påstander. Men det er noen formidable utfordringer som vi kanskje bare så vidt har berørt. Og det er jo når vi går ned på det mer konkrete planet av de tingene som vi diskuterer. For eksempel dette med at vi må sette pris på naturen, som jeg er helt enig i, det er jo helt essensielt. Men det er jo ikke bare snakk om naturområder og naturtyper, men det er jo også snakk om biodiversitet, artsdødelighet og artsmangfold. Og da kommer man jo opp i sånne problemstillinger som kanskje kan bli vanskelige, ikke bare for den nye regjeringskonstellasjonen, men også ellers. Man må sette pris på for eksempel ulven, for mye er en ulv verdt. Hvordan kommer man frem til det? Det ville være del av dette regnestykket. Når vi snakker om transnasjonale løsninger, så vil jo også være, det vil jo komme opp, og det særlig når det er snakk om det arealbehovet som Anders Elverøy snakket om, så må vi være villige til å diskutere, skal vi gi vår natur til disposisjon for å skjerme produktive landbruksområder i EU? Det er en vanskelig diskusjon, som er kanskje mye vanskeligere enn ACER og jernbanedirektiv og sånt, men som må komme hvis vi skal kunne løse disse tingene på en rasjonell måte. Og så har vi hele forholdet mellom tilbud og etterspørsel. Altså, vi har snakket om tilbudssiden av energiregnskapet i dag. Hvordan får vi frem ny bærekraftig energi? Men vi er jo også nødt til å se på etterspørselssiden. Altså, hvordan får vi etterspørselen etter energi ned? En ting er at vi kan løse det med teknologi, og at våre duppeditter i dag bruker mindre energi enn de gjorde for 10 år siden. Men samtidig så bruker vi jo mangfoldig, mange ganger så mange duppeditter i dag som vi gjorde for 10 år siden. Og den utviklingen må vi også snu, altså. Hvordan kan vi få ned forbruket av hvordan kan vi få ned etterspørselen etter energi, og samtidig opprettholde arbeidsplasser og et bærekraftig samfunn? Dette er formidable utfordringer som vi er nødt til å forholde oss til. Jeg synes diskusjonen og foredragen i dag har vært et godt bidrag til det, men det er også mange diskusjoner som gjenstår. Så med det vil jeg takke alle sammen for et godt møte, og ønske velkommen da til resten av Vitenskapsakademiets hus. Takk for nå.